Hei og velkommen til podcasten min. I denne episoden her så snakker jeg med Herman Tømmerås. Jeg vet, altså for de av dere som ikke vet hvem Herman Tømmerås altså han har 2,7 millioner følgere på Instagram, så det vel en del som vet hvem han også, men han jo da, altså han for oss som voksne da, som så skam, så spiller han da Penetrator Chris I Skam. Jeg møtte han på innspilling på Netflix-serien Ragnarok, hvor jeg spiller da moren til kjæresten hans. Og jeg ble faktisk overrasket over hvor usannsynlig hyggelig denne unge mannen var. Lite selvtidlig, veldig rett på, veldig askravla gikk, og vi hadde det ordentlig hyggelig på sett. Så han var veldig annerledes enn det jeg så for meg. Altså, jeg må bare beklage litt grann I denne podcasten, fordi jeg har jo hørt på den I ettertid, og jeg merkte mens vi holdt på at jeg... Altså, når man litt sånn godt voksen, og snakker med unge folk, så altså jeg tøffer meg litt vel mye da, kan du si. Jeg litt flau over at jeg prøver å være litt for kul. Ja, så jeg beklager det. Vi drikker jo monster, og altså dette, det litt pinlig, egentlig. Og så merkte jeg jo at han, altså etter hvert, så, altså jeg holdt det jo gående ganske lenge, og når jeg så på oppdaget etterpå, så synes jeg det så ut som han egentlig hadde lyst til å gå hjem. For jeg holdt på, ja. Men han holdt ut da, han prøvde å late som om han syntes det var ok å snakke med meg I over en og en halv time. Hvis dere, altså dette jo mulig å se, altså hvis dere lurer på hvordan han så ut når han egentlig hadde lyst til å gå på slutten der, så kan dere jo se det på YouTube, vi har filmet det hele. Dette en hurtigpratende og lang podcast med Herman Tømmerås. Teknisk du god? Altså, jeg så elendig på det. Du teknisk, du sånn teknisk, obviously teknisk født? Det ikke noe uttrykk, men sånn, du født med forståelse for teknikk? Nei, ikke det helt tatt, tror jeg. Ok, så hvis du setter deg ned for å se på TV, så trykker du på en knapp, og så skjer ikke noe på skjermen, så vet ikke du hva som skjer. Jo, der jeg dritgod, fordi jeg har vært single så lenge. Så du må fikse det? Så jeg har en sånn, jeg tenker ikke, jeg venter ikke på at en mann skal komme og redde meg, liksom. Nei, ok. Nei. Er det det som problemet? At hvis det noen som har vært lite single, det da man ofte assosierer det med at man vet ikke hvordan det er. Men jeg bare innbiller meg, altså jeg vet ikke hvordan det med din generasjon, men med min så tror jeg det var liksom at man bare lener seg litt tilbake og bare, han fikser vel dette. Ja, sånn det. Det en sånn, altså det jo egentlig helt idiotisk, men man tenker at ja, han får vel... Det vel hans jobb å fikse? Ja, kanskje. Altså, jeg for min del kan jo si det sånn, fra mitt ståsted når det gjelder når jeg har hatt kjæreste, så har jeg følt veldig sånn mestringsfølelse når jeg har løst de minste ting som jeg vet at hun hadde klart å løse helt fint. Ja. Men den følelsen kan jeg si sånn, nei, det kan jeg fikse. Og så faktisk få det I gang og spørre. Det litt sånn deilig det å være sånn, ja, jeg forsørger, jeg passer på. Men har du opplevd noen ganger at, altså det tror jeg mange damer gjør, at de lar... Ja, 100%. Fordi de vil at du skal følge deg som en mann, så de bare, jeg får ikke til. Men det har jeg ikke skjønt før I ettertid. Nei. Der og da så var jeg sånn, du får ikke opp brusen din? Nei, men herregud, sa jeg til at hun fikk jo opp den brusen. Hun bare ga meg den på et sølvfat. For det finnes faktisk ganske masse. Mye, at damer driver litt med det. Ganske sikkert. Jeg hadde jo, altså... Altså, vi kan jo fortelle litt om at jeg klarte å slå på alarmen og alt og sånn her I dag. Ja, kjør på. Og så må jeg bare fortelle en annen ting som jeg klarte å gjøre I går. Det var at jeg skulle inn på Facebook for å bare skrive til de studentene mine på Vesterås at vi skulle møtes I morgen klokken 12. Ok. Og så trykket jeg meg liksom inn, og så fant jeg liksom der siden da. Og så trykket jeg på et eller annet sted da. Og så skrev jeg liksom, møtes I morgen klokken 12. God natt. Og så fikk jeg liksom plutselig en melding fra en av studentene mine rett etterpå, sånn, ja, var det meningen at alle på Facebook skulle lese den? Nei, la det ut på hele greia, du. Ja, det det. Ok, det deilig. Det sykt fint.
Jeg blir så skamfull. Jeg ble så flau. Og greia var at jeg fikk jo masse sånne tullete, morsomme kommentarer. Ja, garantert. Vi ses i morgen klokka 12. Så godt. Det var så spennende. Og liksom, kanskje jeg kommer klokka 1. Og så var det sånn, hva gjør jeg nå? Jeg ble ordentlig flau. Og så tenker jeg, nei, jeg vil ikke bli så flau for det her. Det er ikke noe stress, det er jo et vanlig ting sikkert at folk gjør dette. Ja. Så jeg vurderte å enten bare parere de kommentarene på en kul måte. Bare leke litt med det, bare, ja, sånn var det. Ja, jeg ser det. Av meningen, liksom. Eller å bare så liksom, ta bort hele innlegget. Så jeg gjorde litt begge deler. Først så svarte jeg litt sånn. Og så prøvde jeg litt tøff og sånn. Altså, og det er enda teitere. Er ikke det bare enda teitere? Jo, men jeg har sett utallige sånne situasjoner hvor, ikke av folk nærme meg, men av eksempler på nettet hvor folk har lagt ut veldig upassende ting på, nå er ikke det du la ut upassende, for nei, det ble tatt på en morsom måte bare... men som har lagt ut litt ting som ikke burde være på Facebook, og så har de lagt ut på fellesen, og så har de ikke klart å få det fjernet igjen. Nei. Og da har vi også en case da, for da det må jo bort. Men jeg følte meg sånn så skikkelig gammel. Nå gjorde du det? Ja, jeg følte meg sånn. Men folk tok det sikkert på en morsom måte. Ja, men greia er at liksom, jeg jobber med unge folk, ikke sant? Ja, jeg har jo lyst til å være litt kul, da. Jeg har ikke lyst til å være en gammel. Sånn som jeg blir flau over min egen mor som legger ut ting som er sånn, mamma, vær så snill. Nei, ja, den personen forstår jeg. Dette er dødsprivat, og så skal du bli venner med de i den gruppa som jeg spiller spil med. Altså, det, du har ikke noe der å gjøre, du. Og så, nei. Og så, lykke til i kveld. Og sånn, ja, nå leser jo alle. Du kunne dratt den lenger og hatt med YOLO og sånn i den da. Det hadde gjort saken enda verre. Hva mener du? Hvis du hadde fylt ut, nå sa du sånn, vi ses i morgen til. Eller vi ses i morgen klokka 12, sov godt. Ja. Så hadde sagt sånn, vi sneikes i morgen, YOLO. Bare bunka på med masse teite uttrykk. Så hadde det vært enda verre. Men det ble jo heldigvis redda inn. Ja, men det er jo så, men det der synes jeg faktisk helt reelt er skikkelig vanskelig. Fordi, altså jeg er jo, jeg kunne vært mora di liksom, jeg er jo, ja. Og så underviser jeg jo unge folk, og så er jeg så, altså jeg synes det er vanskelig å vite hvordan jeg egentlig skal oppføre meg da. Ok. Ja, ikke sant? Fordi jeg har lyst, jeg vet at jeg tøffer meg litt, jeg prøver å være litt sånn, Ja, jeg skjønner det. Jeg skjønner det. Men samtidig så prøver jeg å ikke si YOLO. For det kan jeg jo ikke. Men jeg prøver liksom å henge med. Men det gjør jeg jo ikke, ikke sant? Jeg henger ikke med i det hele tatt. Det hele det greiene er så vanskelig, fordi jeg tror det som er vanskeligst er at man skal vite hvor den linja går. Jeg er moren og faren min. Kødder jo mest, tuller jo mest med det. Ja. Men de har begynt å bytte ut noen ord, og det har de gjort siden jeg begynte å prate litt sleng, når jeg var sånn 13-14 og begynte å dra inn litt sånn ting som man sa på skolen. Så begynte de å prøve å si litt sånne ting selv. Ja. Og det er jo ikke noe mer flaut og kleint enn et voksen menneske som endrer språket sitt for å matche de unge. Det er en sånn mismatch som ikke går an. Ja. Men det er noen ting som funker. Ja, det er okay. Noen ting som funker. Ja. Men sånn, si når moren min, hvis jeg sier noe til mora mi, og så responderer hun med, ja, det er lettis. Sånn, nei, det var ikke lettis for deg. Du kan si det er morsomt, du. Ja. Men noen ord funker, noen ord funker ikke. Nei. Kleint. Det kan du si. Altså, moren min sagt, ja, det var kleint. Ja. Så jeg har sagt, ja, det var sikkert kleint. Altså, det er lov. Det var kleint. Okay. Men lettis, og nå er jo YOLO og sånne ord som det er utdatert, da. Jeg vet ikke hva YOLO betyr engang, ja. You only live once. Ok. Jeg vet ikke. Hvor gammel var det du sa det var litt? Ja, 48. Ok. Dritgammel. Nei, jeg vet ikke, men jeg har jo ikke fulgt med, men kanskje litt med vilje også. Altså, jeg vet ikke, det har jo ikke vært min... Altså, datteren min er bare 14, så hun, jeg vet, hun har liksom ikke kastet seg på de greiene. Nei, det kommer. Ja, det gjør jo det. Ah, sikkert. Ja, for jeg klarer ikke å følge med på det hun driver med heller. Altså, hva hun holder på med. Jeg vet ikke hvilken plattform man er på heller. Facebook er for gamle, sier sant? Ja, Facebook fungerer ikke på den måten. Men det er en ting man bruker Facebook til. Nei, men det er en ting man bruker det på, og det er Messenger. Som er meldingsappen. Ja, det vet jeg. Ja, det vet du jo selvfølgelig. Nå virker det som jeg skulle lære deg steinalderkunnskap. Jo, Messenger er det man bruker. Det bruker jeg i hvert fall daglig hele tiden. Okay. Som et kommunikasjonsmiddel. Men, i stedet for SMS liksom? Eller er det begge deler? Som regel Messenger. Ok. Men det er fordi det er så mye gruppesamtaler og så enkelt. Ja. Så for meg er det, og så er det det, og så, nå skal jeg ikke snakke for hele Ungdoms-Norge, men sånn jeg opplever det, så er det Messenger, Snapchat og Instagram er vel de tingene som er mest,
mest brukt i Norge. TikTok vet jeg at det har vært veldig mye brukt nå i det siste, men, ja. Men det, er, det kom veldig fort og er på vei ut like fort som det kom. Ja. Opp sånn jeg opplever det i hvert fall. Ja, for det er masse sånn greier på Instagram som er at man legger ut historier og sånn. Ja. Legger ut historier og sånn. Altså, jeg er helt sånn. Jeg synes det er kjempesønt. Men jeg klarer ikke å følge med. Og så må jeg egentlig bare, jeg tenker, så hva er det jeg bør gjøre da? Det kuleste er vel at jeg bør bare innrømme at jeg ikke, at dette skjønner jeg liksom ikke. Altså, bør jeg ikke det? Er ikke det eneste måten å komme inn på? At, jeg kan ikke prøve å late som. Altså, det, jeg tenker enten så må du bare la det helt være, eller så må du bare embrace det. Lage deg TikTok-profil og bli en TikTok-mor og bare gønne på. Jeg tenker, du kan jo ikke tape på det, eller det kan du absolutt. Men, ja, det kan jeg jo. Du skjønner jeg mener. Men greia er at, ok, kan du lære meg litt greier da? Kjøp på. Fordi jeg har jo en helt håpløst Instagram-profil selvfølgelig. Ok. Er så teite bilder. Ok. For jeg synes det er så innmari flaut å drive og ta bilder av meg selv. Skjønner. Fordi jeg er jo også, altså, jeg blir så, altså jeg vet at de bildene jeg har fått mest likes på, det er basically et bilde av meg selv i en eller annen situasjon. Ja. Et sånn hyggelig bilde av meg selv, og så skriver jeg kanskje noe gøy. Ok. Ja. Da får jeg mest likes da. Men jeg har jo sånn cirka, 6000 tror jeg følger deg cirka, du har 2,7 millioner eller noe. Ja. så du gjør noe riktig da. For jeg ser jo at du har masse bilder av deg selv. Ja. Og de bildene ville jeg blitt sånn, altså jeg er så veldig jantelov-generasjon da, så jeg ville jo ikke turte å gjøre det uten jeg blir så flau av det da. Ja, jeg forstår. Samtidig som jeg synes jo det er kult, men jeg blir jo veldig... Jo, men jeg synes det er en ærlig sak. For min del, når jeg begynte med Instagram, da var jeg sånn sikkert 14 eller 15, så var det å legge ut bilder av meg selv, det var det min vennegjeng gjorde, og alle de menneskene rundt meg brukte Instagram til det. Noen la ut bilder av litt natur, noen la ut bilder av middagen sin. Ja, men det var som regel en sånn gjenganger at det var bilder av seg selv, for det var det Instagram var til. Ja. Og så var jeg med og gjorde Skam, og når det skjedde, så tok det veldig tak på egentlig alle som var med sin Instagrammer, og sendte de litt oppover, og begynte å, folk genererte mye følgere og fikk mye respons. Og oppi alt dette her da, så begynte jeg å få litt tilbakemelding på sånn, skal du ikke legge ut bilder av noe annet enn deg selv, eller? Og ja, har du fått det? Ja, veldig mye i starten. Så folk er sånn kjipe på det, eller? Det, altså? I starten. Ja, ok. Da, når jeg hadde rundt 15, jeg tror jeg passerte 50 000, da begynte jeg å få mye tilsnakk av spesielt norske folk da, som er sånn, kan du legge ut noe annet enn deg selv? Fordi jeg sier ikke at jeg liker den jantelov-greien, altså. Nei, men det er fair. Men jeg tok ikke det noe negativt, jeg tok det helt sånn konstruktivt, at ok, det er en del folk som følger meg som ikke vil se bilder av meg. Men ja. Så måtte jeg sette meg og tenke at, okay, men profilen min heter Herman Tømmerås. Det er en profil om meg. Og hvis man ikke er interessert i å se bilder av meg, så hvis man er interessert i å se bilder av reise, eller så kan du bare begynne å følge reise-instagrammer, som viser bilder av reise, eller katter, kan du følge katt-instagrammer. Ja. Min Instagram er bare om meg, og er stedet jeg legger ut bilder og prosjekter som jeg driver med. Ja. Og folk er hjertelig velkommen til å følge, og de er hjertelig velkommen til å unfollow hvis de ikke er interessert. Ja, det er kanskje en god ting. Nå måtte jeg bare prøve å ta tak i det, og skille det personlig så langt som mulig vekk fra det som jeg kunne. Ja, for du er jo ikke så veldig personlig. Det er ikke sånn, her er bildet av morra mi. Nei, eller her er katten min. Nei. Og så må man aldri legge ut kattebilder på Instagram. Er du enig? Hvorfor ikke det? Nei, det er bare... Man må aldri legge ut kattebilder på Instagram? Det er teiteste som finnes. Er du ikke enig med det? Nei, ja. Jo, men jeg skjønner poenget med å ikke legge ut kattebilder på Instagram. Men jeg deler jo profilen min i to. Ja, på stories kan jeg gjøre mye mer sånn useriøse ting, mens profilen prøver jeg utelukkende å ha ting som enten er bilder som enten har tatt av fotografer. Ja, for det er jævlig fine bilder. Altså, det er ikke sånn, det er ikke sånne bilder som du liksom har tatt selv. Det er jo profesjonelle bilder. Altså, som regel. Det ser i hvert fall sånn ut. Ja, som regel. Ja. Det er det. Jeg har et par sånne ting jeg har lyst til å gjøre med Instagram som jeg prøver å opprettholde, og det er at den skal ikke være for personlig, og den skal være behagelig å åpne opp. Hvis man søker meg på trykkeren, så skal den se oversiktlig ut, og ikke bare sånn kommers av meg som står og det skal være litt businessfokusert, men også da på en profesjonell og litt sånn rolig kvalitet på en måte. For det er problemet, altså, hvis du, det er det som er så stygt hos meg da. Hvis jeg liksom prøver å scrolle, så er det sånn og det er, altså, så jeg har snakket med, jeg har noen venner som er eldre enn deg, som også tenker det må være en slags feeling på, du må ha en slags, velge et eller annet, at det skal være når du gjør dette, så skal det se,
Altså, ja, og det er jo kult, det skjønner jeg jo. Folk tar det jo forskjellig, går forskjellig lengde med det. Noen har sånn at de legger på et visst filter på bildene sine, så det er en fargekode gjennom. For eksempel at det er sånn brungullaktig kvalitet på bildene, som gjør det veldig oversiktlig. Ja. Så er det noen som kjører sånn at de tre bildene de legger opp på rad, er et bilde som er klippt opp i tre. Nettopp. Så når du åpner opp profilen, så ser du, ja, 3x3 bilder, og alle de lager ett stort bilde på profilen. Nettopp. Som er da enda dypere inn i det, men fint, som er veldig fint å se på når du trykker på profilen, men ekstremt kjedelig når du følger dem. For da må du bla gjennom... Ja, du får bare det ene. Du blar gjennom, gjennom alle bildene, da. Ja. Du blar gjennom 9 bilder på rappen, ja, som bare er, ah, dette er skulderen min, dette er midja mi, dette er venstre skulder. Og så, sånn går det gjennom, og tungt å følge, men veldig fint å se på. Ja, ja, for da blir det kult når det kommer sånn... Ja, veldig kult når du ser på profilen i utgangspunktet, men ekstremt kjedelig å følge. Ja. Er det noe, altså nå skal jeg i gang med noen prosjekter som jeg har lyst til å promotere på Instagram selvfølgelig, for det er jo det man driver med. Mm. Er det noe tid på, i uka eller på, i døgnet hvor man helst bør legge ut ting? Det er litt morsomt at du spør, ja, fordi det er jo noe man har muligheten til å sjekke selv. Ja. For det første, når, jeg er litt usikker på, jeg tror det er når man passerer et par tusen følgere, så får man en mulighet til å trykke på noe som heter innsikt, som er på Instagram. Jeg er litt usikker på sånn helt konkret hvor den sperra ligger, eller hvor, den, hvor det kravet er. Men den kan man trykke på og se hvor følgerne er fra, hvilken alder de er, hvilket kjønn, og når på døgnet de er mest aktive. Ja. Og det da å legge ut i det området. Jeg for min del har erfart det at hvis jeg legger ut på dagen mellom klokka 2 og 4, så er det da, for da er som regel de fleste ferdig på jobb, ja, eller ferdig på skolen. Ja. Ikke at de er ferdig på jobb klokka 4, men du skjønner at da begynner folk å rappe ned. Så når de er ferdig på jobb, da, så er det et av de første bildene de ser. På vei hjem, liksom. Alle sitter jo... Ja, ikke sant? Ja. Eller når du kommer hjem, akkurat spist middag, så begynner du å se... Ja. Ja, så mellom 2 og 4 synes jeg er kurant. Ja. Hvis jeg legger ut senere, sånn klokka 8-9 på kvelden, så får jeg som regel halvparten av den reaksjonen jeg kunne fått hvis jeg hadde lagt ut tidligere. I helgene, er det bra? Nei, dårlig. Ja. Helgene er helt fint, men da er det litt senere på ettermiddagen igjen. Fordi folk er noe og gjør noe på dagen. Ja. Så hvis du skal legge ut i helgen, gjør det på søndag. For da gjør folk som regel ikke så mye. Nei, i hvert fall litt senere på søndag da, kanskje. Ja, for eksempel. Ja. Det er en sånn... Det er en sånn leit, og jeg merker det sånn, i forhold til prosjekter da, TV eller film eller serier og alt, så er det blitt veldig normalt at alle TV-serier og filmer skal ha sin egen Instagram. Har du sett det? Nei. Spesielt i USA, hver gang det er et filmprosjekt eller TV-serieprosjekt, så lager den produksjonen sin egen Instagram, gjerne et år før filmen er produsert ferdig, og legger ut behind the scenes et helt år for å skape hype rundt filmen. Altså, dette må man jo lære seg. Altså, det er det som er den nye måten å gjøre det på. Folk gjør det. Det er helt sinnssykt. Før var det for gøy, nå er det blitt tidenes business. Ja, men merker jo det. Altså, når man kaster ting og sånn, så vil man gjerne, man vil ha... Altså, husker jeg snakket med Ida Elise Brokk med Hjem til jul. Sånn, du må få deg Instagram, for hun vil jo ikke det. Jeg bare... Jo, jeg tror produsenter vil, de vil gjerne at du har følgere. Altså, det er en kapital, liksom. Det er viktig, da får du promotert ting. Altså, det er jo... Men det er så rart, og det er ikke det at jeg mener at man må ha Instagram. Nei. Men hvis man gjør visse prosjekter, eller noen prosjekter går veldig bra, eller man er i visse situasjoner hvor det er en sjans for å generere litt følgere, ja, og man er komfortabel med å ha en åpen profil med mye følgere, så vil jeg anbefale alle å gjøre det. For det er bare en positiv ting. Så, som sagt, så lenge du klarer å separere, altså tilbake, fordi 50-50 av tilbakemeldingene er kjempekjipe og kjempefine. Ja. Og hvis man ikke klarer å stenge ut de negative kommentarene, eller negative meldingene, så blir man psykisk knekt av sosiale medier. Men klarer du det? Altså, ja. Du klarer jo ikke det personlig. Det er derfor jeg fortsetter med det nå. Ja. Og det hardeste motgangen, motgangen, kan ikke si det, jeg må si det anførselstegn. Den hardeste motgangen jeg hadde, tror jeg, var når jeg var rundt 18, tror jeg. Da, eller, nei, 19, da begynte jeg, da hadde jeg et par sånne case hvor jeg merket at folk reagerte og lagde situasjoner utifra ting jeg hadde gjort før. For eksempel, jeg hadde på et bilde så hadde jeg hatt en danseforestilling hvor jeg hadde fletter på håret. Og da slo folk tilbake på det og tok tak i det og sa at dette var cultural. Hva heter det? Appropriation. Ja. Og det ble veldig stygt. Hvor jeg måtte lage meg en Twitter ved siden av og under, og alle bildene mine ble flodda av veldig negative kommentarer og veldig personlig og stygt. Fikk mange fæle meldinger. Men så, etter da en uke eller to hvor jeg var sånn kjente at jeg holdt på å gå berserk og slette alt, så begynte jeg å blokkere de brukerne som skrev sånt. Og så viste det seg at det var ikke mer enn
20 sånne brukere, men de bare la ut 50 kommentarer hver, og det var nok til å fylle alt. Ikke sant? Mm. Så sånt kommer, og det gjør mye vondere enn man tror. Ja. Kan få 50 hyggelige kommentarer, og så er det en kommentar som sier at du er kanskje den ekleste personen jeg noen gang har sett. Ja. Så er det det du ligger og tenker på kvelden, at far, er jeg det? Ja. Nei, men jeg har det på samme måte. Hvis jeg bare får en, jeg tenker bare en, en kjip kommentar, så går jeg rundt og tenker, ja, hadde han rett til det, eller hva er det? Altså, det går ikke an å ikke, altså jeg synes det ordentlig, eller hvis du får en dårlig kritikk, altså. Ja, men for eksempel kritikk da. Gjør en serie, og så er de fleste mennesker veldig hyggelige, og sier det, så er det sånn, ja, alle var veldig hårde til bortsett fra Line. Så er jo det sånn, det er det alle tenker. Ja. Selv om du allerede har hørt, at 99% sier at det er bra, så er det en apokatt som klarer å si det motsatte. Ikke at man ikke kan ha sin egen mening, men så er det nok til å bare bli helt sånn. Så hvis man klarer å unngå det, og ikke la det ta tak, så er det veldig mye gøy man kan ha med sosiale medier. Ja. Opp, mener jeg, personlig i hvert fall. Men jeg lurer litt på, fordi jeg er oppvokst på en tid hvor vi ikke hadde telefoner engang. Altså, jeg husker veldig godt at hvis jeg ikke hadde noe kult å gjøre en helg, eller, altså, det var jo ingen som fikk med seg at, altså, det var ikke så, altså, jeg kunne jo bare, jeg kunne jo bare komme på skolen på, altså, mandag, så var det ingen som hadde, som ikke visste, jeg var jo ikke synlig der ute, for det fantes jo ikke noe, altså, det var ingen som prøvde å få, ingen som prøvde å få tak med, neida. Men det var, altså det der, du kunne gjemme deg bort da, hvis du ikke hadde det så bra, eller hvis ikke du ikke hadde det, jeg var på høyden, eller hadde så mye venner, eller et eller annet. Men jeg lurer på, altså, for jeg vet jo ikke hvordan det er å være ung, og ha den der, det blikket på seg hele tiden. Altså, man skal jo, altså, det finnes en person som man, eller tar jeg feil? Nei, det gjør du ikke. Den største utfordringen, som jeg har, i hvert fall, som jeg ser utenifra, jeg har ikke opplevd det så mye selv, men som jeg har sett utenifra, er at folk føler et press til å måtte gjøre ting. Og få det å virke som at, nei, jeg kjeder meg ikke i hvert fall. Ja. Jeg har det mest interessante livet i verden. Og det er litt det som går hånd i hånd med det faktum at folk skal filme alt. Man driver jo og snakker om det overalt nå, at ja, man kan ikke være på konsert uten å filme, eller kan man ikke gå langs gata og se en fugl spise en sandwich uten å måtte filme, eller. Og grunnen til at folk filmer sånn, er jo for å kunne fylle sine sosiale medier om at se hva jeg så i dag, dette er det jeg gjorde i dag, så er det sånn, han lever så godt og sånn. Alle skal liksom chase det og oppleve noe gøy, å være til stede, og jeg var på konsert og... men det er ikke nødvendig. Nei. I det hele tatt. Nei. Jeg gjør ingenting, jeg. Men kan du bare melde deg liksom av, eller hva, altså, du tør å gjøre det? Eller altså, jeg tenker man må være aktuell hele tiden. Nei, altså, jeg føler nok mer press på det som skuespiller enn på sosiale medier. Ja. På sosiale medier, så hvis jeg tar meg en uke fri eller to uker fri, hvor jeg ikke gjør noe på den, så er ikke det noe som skader meg. Jeg synes det er litt sånn, jeg synes det er leit når jeg ser følgere som sier sånn, hei, jeg venter på at du skal poste noe hele uka, kan du poste snart? Så er det sånn, ja, det kan jeg gjøre, og så er det liksom hyggelig. Ja. Men det er ikke noe problem å gjøre. Det er verre det å gå to år uten å gjøre noe skuespill og føle at, åh, nå har jeg mistet driven, ja, nå vil jeg inn igjen og gjøre noe, kan jeg gjøre noe snart? Det er mer stress. Ja, jeg sliter veldig med når jeg ser liksom kollegaer som altså, de gjør noe hele tiden. Det er så bra med korona, for at da var det ingen som gjorde noe kult, da gikk jeg ikke på en dritt. Men når det er liksom plutselig en ny tv-serie, og de legger ut, og her er jeg med... Og så altså, jeg kan oppleve at jeg har egentlig en ganske bra dag, inntil jeg liksom... Ser at noen andre har gjort noe. Det er ikke så bra dag, nei. Det er andre som måler mye, mye kulere enn meg. Men det er akkurat det sosiale medier gjør også. Ja. Det er akkurat det de gjør også. Ja. Hvis det er noen som er med noen og gjør noe gøy, så er det det å legge ut en video eller et bilde med flest mulig mennesker og mest mulig gøy, så er det alltid noen som sitter på den andre siden og tenker sånn, men her sitter jo jeg og gjør ingenting. Å, jeg skulle ønske jeg var den personen, altså. Og man vil gjerne fremstå sånn hele tiden, at jeg har alltid noe å gjøre. Eller, jeg reiser alltid. Eller, dette er livet mitt. Sånn, nei! Det er ikke det. Og greia, jeg driver jo og holder på med, jeg setter opp et stykke på Vesterhals med unge folk, selvfølgelig, for det er de som går på Vesterhals. Det handler også om unge folk. Og jeg må innrømme at, altså vi hadde en sånn lang diskusjon før vi skulle begynne med det, men det å være ung i dag, da. Altså, liksom, dette stykket, og det er skrevet av en ganske ung fyr, og det stykket, så dette, altså, dere vet egentlig mer om den tematikken enn det jeg gjør, følte jeg. For det handler jo om liksom det som er jævlig nådeløst, da, tenker jeg, for dere, det er at man lærer vel litt at du er din egen lykkes med. Alt er mulig i livet ditt. Og hvis ikke du lykkes, så er det basically din feil. Ja. Og alle har like muligheter på en måte, da. Og så er det så jævlig stort press på at dere skal
lyckas. Ja. Och jag hade det inte sån. Jag hade min tanke när jag gick på videregående var väl egentligen att jag måste bara välja vad jag vill bli. Jag bara ta just då eller som jag tar något annat eller teaterskolan som jag tog då, men så blir jag ju då blir jag skuespelare eller då blir jag jurist eller då alltså. Det var lite mer sån nå är det ju Altså, jeg opplever at det ingen som vet om de får jobb, og det ikke sikkert at man skal være I samme jobben hele livet. Altså, har du noen tanker rundt dette? Ja, altså, jeg mener jo det at når man sier det at ja, man, du kan oppnå hva du vil, og hele verden åpen for deg, det, jeg synes det en veldig fin ting å tenke, og jeg likte jo å tenke det når jeg var liten, at jeg kan gjøre hva som helst. Mm. Og det var veldig ordentlig frem til det tidspunktet hvor skolen begynte å bli ikke noe jeg måtte gjøre, men noe jeg måtte velge selv, og jeg måtte søke meg på visse steder. Da plutselig gikk det fra, og litt nærmere det du sier, at ok, nå det faktisk, nå ikke ting lagt frem for meg lenger. Nå må jeg faktisk gjøre det, og hvis jeg ikke kommer inn der nå, så det jeg som har dritt meg ut, for det jeg som ikke har gjort leksene mine, eller pugga nok. Mm. Og den overgangen til voksenlivet der, hvis du da tar og legger på studielån, og skatteinbetaling, og det å betale leie, og sånne ting som man aldri har vært I nærheten av å lære på skolen, så traff hele den voksenlivet litt sånn som en murstein I panna. Mm. Jeg tror det gjør det for veldig mange. Mm. Og ja, man kan si det at ja, men unge I dag har det så lett herlig I forhold til hvordan vi hadde det. Ja, på noen måte sikkert ja, men forskjellen at hvis man skal søke jobb nå da, på en bensinstasjon, så det jo hakket før de forventer et fagbrev, eller erfaring fra fire andre jobber, ikke sant? Mm. Altså folk, jo mer og mer folk jobber, jo lenger folk kommer, jo lenger, altså fellesnevner for alle må jobbe mye hardere, ja. Hele veien, for ja. Alt, absolutt alt, og det så vrient å skulle sitte og søke på en jobb, jeg har flere kamerater som har gjort det, som har søkt på en jobb lenger, og så forventer de masse erfaring, så sånn, men jeg 23, jeg akkurat nyutdannet, jeg har ikke nei. Hatt mulighet til å jobbe noen andre steder, nei. Før nå. Ja, men jeg må se til noen som har mer erfaring. Ja, ok, men hva skal jeg gjøre da? Ikke sant? Ja. Det det som tungt med det. Ja. At folk forventer at man skal ha gjort så utrolig mye innen man har blitt 23. Når ja. Realiteten tilsier at, vet du, når jeg 23, så har jeg akkurat flyttet ut mest sannsynlig, ja. I vår generasjon. Ja. Og har jobbet litt deltids her og der, og akkurat liksom halvveis I skole eller ferdig med skolen. Ja. Det det voksengrunnlaget man gjerne har. Ja. For jeg møtte Marlon fra Skam, jobbet med han nylig. Ja. Og da hadde vi en to timer lang biltur til Maltesergåten, en barnefilm. Maltesergåten, ok. Maltesergåten. Oi, spennende. Og da snakket vi jo selvfølgelig et par timer på bilturen. altså, jeg jo en skravlekopp. Nei, det Og da lurte han liksom på egentlig hva anbefaler du eller hva gjør man? Altså, for han var liksom, jeg har ikke lyst til å ta ren skuespillutdanning. Han likte å skrive, han keen på å gjøre film, altså, og det der, og så jeg innbiller meg at det mer nå litt ganske fornuftig å velge seg et område man har lyst til å jobbe innenfor, da, I stedet for å bare gå for altså, nødvendigvis en grad. Ja. Og du jo involvert I flere sånne type prosjekter, du ikke det? Jo, ja. Litt I hvert fall. Ja. Jeg har jo alltid hatt lyst til å drive med skuespill. Mm. Sånn, I hvert fall siden jeg var rundt sånn 7. Ja. Ikke alltid, men siden jeg var 7. Hvordan kom det til? Å, skal jeg fortelle? Ja. Det litt gøy. Ok, jeg vokste opp I Solbergelva. Mm. I Solbergelva så det vel, som litt utkant av Drammen. Og der var det veldig, veldig, veldig populært å drive med bandy. Ja. Det fortsatt for den saks skyld. Ja. Masse bandy og fotball på sommeren. Det det som veldig vanlig I Solbergelva. Og jeg prøvde meg på det. Var helt elendig nok. Jeg hadde kallenavn gressklipperen, fordi jeg sparket gress I stedet for ballen. Ikke mobbesituasjon, men i morsomt da. Ja. Det var tull, for jeg var udugelig. Men mamma har vært turner og danser fortsatt masse, og sa da, vet du, kanskje du kan, vil du ikke heller prøve deg på ditt dansing da? Kanskje du klarer det? Kanskje du synes det gøy? Så synes jeg det var kjempemorsomt. Mm. Så jeg begynte å danse. Jeg har sett dansevideoer av deg på nettet. Har du? Du dritflink. Tusen takk. Det jeg ble dødsimponert. Takk. Ja. Det var I hvert fall veldig gøy. Ja. Og så var det sånn, ok, nå har vi danseforestilling. Ok, kan du snakke litt I en mikrofon imellom dansene? Så jeg, ja, så snakket jeg litt. Så jeg, det var gøy å snakke. Ja. Så pappa, jeg prøver litt teater da. Pappa har drevet med litt revy og synger I kor. Og så både mamma og pappa har liksom vært innenfor den retningen. Og så prøvde jeg litt teater, og da sa de, man kan ikke du synge litt, for nå har du dans. Og, så jeg kan prøve å synge litt, så tok jeg litt sangkurs. Kan så, du synge også? Jeg vil ikke si at jeg kan det, men jeg synes det gøy. Ja. Og jeg har gjort litt til litt forestillinger og sånn. Ja. Men jeg nok ikke noe veldig stort talent, men jeg synes det veldig morsomt. Det så irriterende med sånne folk som kan alt. Nei, det Nei, men,
Nei, så jeg synes det var veldig gøy, så jeg drev med musikk, dans og drama fra jeg var rundt sånn 8-9 til jeg var rundt 16. Og så gikk jeg teaterlinja på St. Halvard på videregående. Og så ville jeg da fortsette som skuespiller, men, og jeg har jo skjønt nå etter at jeg burde jo kanskje tatt en teaterutdanning. Men for meg nå så synes jeg det er så gøy å prøve nye ting, og jeg lærer så mye hver gang jeg gjør noe. Ja. Om det er, jeg har vært med å produsere en serie med Ulrik Mathias som et semester, som jeg fikk være med å være co-producer på. Mm. Som jeg lærte masse av å jobbe på. Og så Ragnarok lærte masse av å gjøre en sånn type serie, og så fikk jeg lov til å dubbe på den animasjonsfilmen, og jeg lærte masse hvordan dubbing funker. Så jeg føler at man kan liksom lære, så lenge man er åpen for det, og ja, interessert, så kan man lære masse av det pensum man får på skolen. Ja. Men selvfølgelig, jeg skal ikke si det at man lærer mer enn det man lærer, hvis man da for eksempel går på KIO da, for det er jo, ja, men, det er jo altså, en helt annen type utdanning. Jo, men altså, selv om jeg jobber som teater... heter det teaterlærer? Jeg føler at skuespillerlærer... Teaterpedagog? Altså, pedagog, altså det, er skues, det er ikke teater, det er film også. Ja, sant det. Skuespillpedagog. Jeg vet ikke hva jeg skal kalle det. Jeg tror selvfølgelig, du lærer selvfølgelig masse å gå på en skole og snakke med folk som kan noe om dette. Ja. Men jeg tror at du har jobbet drit mye. Altså, du har jo fått, ja, du har gjort mye. Altså, du har jo, takk. Jeg har jo, når jeg gjorde research så jeg jo alt av semester. Og jeg på, ja, ok, ja. Så gøy. Det er så moro. Og så jeg et eller annet, hvor du var sånn liten fiolinspillende eller cellospillende. Ja, eller stikk. Kid. Stikk, ja, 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 ja. Og da var du ikke gammel. Nei, jeg var 13. Da var du 13. Var det det første? Det var den første serien. Det gjorde jeg, da hadde jeg gjort teater frem til da. Ja. Så har jeg en eldre fetter som heter Jesper, som gjorde en tv-serie når han var 13. Ja. Og han var liksom, begge fetterne mine, eldste fetterne, er de gutta jeg har sett opp til mye. Og så gjorde han en serie som heter Thomas P. Ja. Og så var jeg sånn, herlighet, han gjorde en serie, det var kult, jeg gjorde det. Ja. Så når jeg ble 13, så auditionet jeg for Stikk. Ja. Så fikk jeg Stikk, og vi tok det så langt at jeg bruker samme jakka i den serien som han brukte Thomas P. Fordi jeg pitchet det på NRK, og de bare, ja, da bruker du samme. Så ja, vi har på samme jakker i scenen. Det var sånn sykt teit hvordan det ble til. Men så det var inngangen i vekk fra teater da, og ja, inn i film, og det var kjempegøy. Ja, fordi du får så mye, du har jo mengdetrening etter hvert. Altså, det hjelper på TV-seriefronten, litt i hvert fall. Ja, fordi det som ofte er vanskelig for når vi har teaterutdanning, for det er basically det vi har, så de får jo ikke de vært så mye foran kamera. Ja. Det er noe annet å være foran kamera enn å være på... En scene, det er liksom litt annet format. Det er jo altså, grunnleggende teknikk, altså hvordan det er, men allikevel så er det, altså, det er noe annet med det. Altså alt det teknikk, altså, det er rett opp i trynet. Og, 100%, 100%. Ja. Jeg husker det første, det husker jeg fortsatt. Det var en av de første innspillingsdagene på Stikk. Så husker jeg at regissøren vår, Eva Dahr, sa det hver gang hele første dagen, garantert hele første dagen, hver gang jeg sa noe, så var det litt mindre, ja. Ta den litt ned, ja. Nå er du helt, og det var bare, jeg tror jeg skulle si, hva skjer da? Ja. Så ble det liksom, hva skjer da? Så er det sånn, så er det sånn, og så endte det på at jeg var sånn, hva skjer da? Så er det sånn, ja, den funker. Ja. Så, det var en helt sykt rar overgang fra å være, hei, hva skjer da? Så ble det sånn, hva skjer da? Ja. Og så, var det plutselig sånn det skulle gjøres? Ja, men da skjønte du det ganske tidlig, for det er jo det... Jeg hadde nok en god del regi på meg for å få akkurat den delen hele innspillingen, tror jeg, selv om jeg fikk til å snakke en dag. Det var jevnt over hver gang, men, ja. men etter det da, så begynte jeg å få en liten forståelse for serien. Men jeg har aldri gjort film, så på film er jeg jo helt blank som, en, ja, som et ark. Ja, men tror du da at film er så sykt annerledes enn tv-serier? Jeg har ikke peiling. Jeg vet ikke. Det er ikke det. Det kan, jeg det kan ikke litt, tenke på at det er så forskjell, men kanskje innspillingsperioden? Litt bedre betalt, og litt bedre tid, kanskje? Ja, tiden er det jeg ville tenkt at det kanskje var. At man litt færre scener per dag, typ. Ja, fordi det virker jo som mye av det når vi spiller inn Ragnarok nå. Mm. Det er jo ganske kort innspillingsperiode. Mm. Kontra på, liksom, på liksom episoder med en time per, så sitter man altså med en film da, på en og en halv time, så har man et halvt år. Ja. Det er ganske lenge på så kort. Ja, så som jeg var på den Maltesergotten, så er det jo da... altså, jeg hadde... Jeg tror vi brukte hele... Men da var det med barn også, ikke sant? Ganske små barn. Da ja, ikke sant? Ja, for da må du av og til. Hadde sånn 3 scener om dagen, kanskje? Såpass, ja. Hvor mye hadde vi på Ragnarok? Det var... Vi ligger på 7 scener om dagen, ja. I hvert fall. Ja. Noen ganger mer enn det, hvis vi har tid. Ja. Så det går mye fortere. Ja, det er ikke noe tid. Men det er det, jeg tror det var det største overraskelsesmomentet for meg når jeg
greit når jeg gjorde stikk, for det var så tidlig at jeg, da var det bare en opplevelse uansett, men etter jeg ble liksom 17-18, så begynte jeg å skjønne litt mer det konseptet med tid og litt sånn. Og da begynte jeg, for jeg har alltid sett på tv-serier, og jeg, noe av det beste jeg vet er bloopers. Ja. Uten tvil. Ja. Ja. Se på gode bloopers fra, en, fra et show, er så gøy å se de knekke sammen. Og jeg var alltid sånn, åh, en dag så skal jeg ha, være med på en blooper. Og så hadde jeg egentlig håpet at vi skulle ha det i Ragnarok, men vi har jo ikke tid til å fuck up. Nei. På den måten. Det har aldri vært noen tid for meg foran kamera på Ragnarok, hvor jeg føler at, ja, det dreier jeg meg ut. Ja, og så ler alle på set, og da er det som regel. Gøy. Alle er helt, helt seriøse, og så er det en gang til. Så, det er ikke noe dødtid, men det er vel også på innspillingsperioden, med at vi har, vi må skyte det fort. Ja. Kontra et program som The Office, da, som har så mye improvisasjon og har så mye tid til å lage egne scener selv, at de har tid til å dø av latter i 20 minutter. Fordi de må spille inn serien, og så leverer de ut når den er ferdig. Det handler jo bare om penger, rett. Det handler bare om penger. Ja, ikke sant. Man får bedre tid. Ja, jeg har hatt noen sånne, hvor jeg, sånn som jeg snakket om i podcasten før, da, med sånn der, jeg og Ida, med, når du spiller mot Hege Skøyen, så er det jo, da sliter du. Må jo le litt. Da sliter du litt, ass. Jeg ville regne med det. Men vi må, du jobber så hardt for å skjerpe deg, for du vet at det ikke er tid. Du må bare ikke få lattergrampe, og da er det enda vanskeligere, selvfølgelig. Det blir som det hele konseptet på å le på, ja, men le på skolen. Ja. Ja. Når du ikke skal le, ja, så kan jeg love deg at du kommer til å le mye mer, ja, enn hvis du får lov til å le. Ja. Ja, det er det med å presse, må... ja, presse det inn nå. Og det er dritvanskelig. Ja, men det er så deilig, og det er så gøy. Det er veldig, veldig, veldig gøy. Yeah. Du må fortelle litt om Skam da, for det, ja, du var jo ikke noe sympatisk karakter. Nei. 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 Jeg kan gjerne forklare det. Ja, altså, for, hvordan du fikk rollen og alle de tingene der. Ok, så jeg, nok en gang første serien jeg gjorde var Stikk, og så hadde jeg en lang pause, hvor jeg ville fullføre videregående, eller begynne på videregående og liksom få gjort ting. Og så sa mamma at nå er det faktisk NRK, en ny auditioner rundt det for en ny serie. Jeg bare sånn, ja, men jeg kan jo gå inn og se. Det var sånn, det stod sånn low pay internetserie, og det var før streaming og før serie var på nett. Alt var på TV, ikke sant? Ja. Som regel i hvert fall. Så det var, jeg var helt nytt, det var helt nytt for meg. Så var jeg på audition runde 1, da var det veldig mange andre, og da leste vi bare et vagt manus, eller vake scener som ikke sa noe som helst om handlingen. Ja, nettopp. Og på den første auditionen så møtte jeg Thomas. Ja. Som spilte William. Ja. Og vi satt der utenfor og var litt nervøse begge to, og så pratet vi litt, og så ble vi litt kompiser før vi gikk inn. Og det er jeg ganske sikker på at var det som gjorde at vi fikk rollene sammen. Oh ja, nettopp. Fordi vi gikk inn med et vennskap inn i scenen. Og så gjorde vi det 2-3 ganger til på audition under, og så begynte vi, da fikk vi utlevert rollene, han, William og jeg. Altså dere hadde typ audition sammen? Ja, vi auditionet sammen hver gang vi. Nei, det hjelper jo. Det funket veldig. Ja. Herregud, jeg følte at det var jo, jeg sier ikke at vi stilte sterkere enn de andre, men det var mye enklere for oss å gå inn når vi kjente hverandre, kontra to som aldri har møttes før, som skal spille bestvenner. Ja. Det er to forskjellige verdener. Ja. Og så begynte vi, og det begynte jo veldig smått. Men skrev de liksom rollene litt sånn til dere, eller var det? Nei, de var ganske fastsatte. Ok. Men det var hele castingen var jo typecast. Ja. Så det var jo alle rollene. Så du var Penetrator Chris? Jeg ville jo oppriktig sett være William. Det ville jeg. Ja, det men jeg passet ikke. Alle ville jo ikke, ha hovedroll. Altså. Ja, men jeg var jo ikke høy og mystisk, og så ikke noen mørke og stor kjøkass ut. Jeg var en liten gærning som løp i sin av. Så ble det bare Chris, og det var gøy. Kjempegøy. Jeg var kjempefornøyd for det. Ja. Og så lagde vi sesong 1, veldig få som så på. Det var ingen av oss egentlig som sa til noen vi var med, for det var sånn ganske sånn rolig. Var det rolig i starten her? Og veldig. Å ja, veldig, veldig rolig i starten. Ja. Og så kom sesong 2, og så var det sånn, oi, nå, Norge har begynt å like dette veldig godt, og så gøy. Og så innen sesong 3 kom da, så var jo hele verden involvert. Helt vilt. Det sa bokstavlig talt knips. Hvordan var det? Jeg husker det, første gang jeg begynte å gaine, første gang jeg begynte å øke, jeg vet akkurat hvor jeg var. Mm-hmm. Da var jeg i London. På klassetur med klassen min fra St. Halvar. Vi var på et museum, jeg husker ikke hvilket. Så satt jeg der, og så plinga det på telefonen min. Så gikk jeg opp, så hadde jeg gått opp 5000 følgere. Da hadde jeg hatt 3000 følgere frem til da. Mm. Så plutselig gikk jeg fra 3 til 8. På den ene timen jeg hadde vært der. Og jeg skjønte ikke hva som hadde skjedd på den timen jeg ikke hadde vært på telefon. Nei. Men det var akkurat da, hadde det gjort sånn. Akkurat da smalt det. Og fra og med da så økte jeg jevnt kanskje 5-6000 i døgnet, til det begynte å øke enda mer. Så men hvordan ble det
altså fra å være anonymt menneske, hvis det lov å si, vanlig ja. Menneske som ingen spesielt legger merke til. Mm. Eller jo da skal, altså, jo, jo, men det ikke feil å si. Det veldig nei, vanskelig å legge på. Ikke feil. Ja, men jeg skjønner veldig godt om det. Jeg skjønner ja, men veldig altså, godt om det. Og plutselig bli et TV-tryne da. Hvordan merket du det sånn, altså fysisk ute I byen liksom? Jeg tror jeg opplevde det ganske forskjellig fra mange av de andre, for jeg var jo den minste rollen. Ja. Mer eller mindre en av de aller minste rollene I Skam. Så for min del så var jeg ikke ble jeg assosiert med Skam. Men de som var ordentlig hovedroller da, de fikk jo hovedrollestatusen I det og var for øvrig kjempeflinke også. De fortjente jo å få oppmerksomhet. Men jeg derimot besinne gjorde ikke så veldig mye, så jeg holdt meg litt, ble liksom ikke tatt like mye opp da. Jeg var sånn, ja, de kjente meg fra Skam, og det var kult. Ja. Men det jeg synes var vanskeligst, var at jeg ble assosiert med måten min karakter var på. For jeg var jo Penetrator Chris I den serien her. Du var noe det, som et du bare klinet med alle egentlig. Det var det jeg gjorde, jeg var en prostituert ja, for NRK, det var det jeg var. Ja. Jeg klar over det. Og det. Var det flaut, eller var det greit? Ja, det var flaut første to sesongene, og så bare skrudde jeg da. Ja. Det var det helt greit. Vi gjorde gjør det liksom? Eller? Jeg gjorde en kyssescene med to jenter I denne sesongen, hvor det var bare... ekleste, jeg var den ekleste personen I verden, og da måtte jeg bare si unnskyld til dem før vi startet, og sånn, da kom jeg til å skru over på en skikkelig drittsekk måte, så bare beklager for det, og så sa de bare, nei det går fint og så var jeg bare grusom ja. Men det, så det å få det for alle har sånn, hadde da et underbevisst inntrykk av meg, når de møtte meg ikke at de sa det at, du drittsekk men de var alltid sånn, første to minutter så var det sånn Altså, hvis For de ventet på at jeg skulle prøve meg på dama ja, deres eller... jente, Ja, så hadde jeg vært skeptisk da, ja. Og så gikk det som regel 5 minutter Så bare, ja, du jo ikke en drittsekk Jeg var sånn, nei, men takk for at du sier fra Jeg glad du ikke synes det ja. Så jeg måtte alltid bevise meg da at du For de fleste, var at jeg ikke var Jeg måtte nesten overtydeliggjøre det At jeg ikke var grusom ja. Og det var litt tungt noen ganger ja. Litt fordommer og litt situasjoner på byen Som har vært litt ubehagelige Fordi folk har antatt at jeg ja. Har vært litt kjip Ja, kom du I bråk og sånn, eller var det... Ja, et par ganger. Ja. Men ikke noe hvor det har vært fysisk mot meg. Nei. Heldigvis, sånn, alt har blitt roet ned før det har skjedd noe, men skjedde et par ganger hvor jeg har vært og danset på dansegulv, og bokstavlig talt ikke gjort noe gærent. Og så har det kommet en fyr bort til meg og helt en øl over hodet mitt. Og så har jeg sagt, jeg står ikke og danser med damen min! Så har hun stått 2 personer I venstre for meg. Men fordi jeg spilte denne ordet, så antok de at jeg stod der kun for å prøve. Skjønner du? Det er sånne situasjoner jeg har vært I et par ganger. Mm. Hvor jeg måtte si sånn, du, kanskje legge på en liksom stemmeskitt bare for å virkelig føle meg litt. Nei, du skjønner ikke, det ikke den jeg Og prøve å kompensere litt. Åh, oh, shit. Så det var den største utfordringen for meg, ja. Føler jeg. Og ikke... Men hvordan, det jeg lurer på med skam, fordi det var jo så jævlig bra. Altså, jeg så jo selvfølgelig på alt av det, for det gjorde jo alle sånne gamle damer som meg. Men det var jo fordi vi kjente oss igjen. Altså, jeg husket ungdomstiden min, liksom. Det føltes som, I starten var sånn, dette skal ikke jeg se på. Men etter hvert sånn, alle ser jo på det. Kanskje jeg skal også jobbe litt tid. Altså, faen, dette liker jeg kjempegodt. Men jeg ble satt helt tilbake til liksom, når jeg var på deres alder. Da. Så bra. Det var det som var det viktige. Men det jeg lurer på selvfølgelig er fordi Julie Handem er jo... Altså, hun jo en helt for meg, Genius. På en måte. Ja, ikke sant? Mm. Fordi, kan du fortelle meg litt, for det jeg lurer på hvordan I alle helvete har hun klart å få dere til å spille så jævlig bra? For det jævlig bra. Ja. Hvordan var det? Jeg mener ikke ja til det, men det takk. Ja, men det ja. ja, nei, det lov å... Jo, det var bra. Punktum. Kan du fortelle litt om hvordan hun jobbet? For det ja. Har jeg alltid lurt på. Det kan jeg. Ja. Julie var, for det første var hun visionær. Og hadde en veldig god veldig god plan på hvordan hun skulle gjøre det ja. Både I forhold til å motivere oss Men også da hvordan hun ville gjøre regien Mange regissører liker å sitte langt unna Og være på monitor Og komme inn og gi tilbake Julie satt som regel skulder I skulder med kameramann Og satt med monitor på fanget og så på oss Nettopp Litt samme type som Chris Nolan driver med regien Han står ved siden av kamera og ser på Kontra bare ser på monitor ja. Og det var veldig mange I skuespillestaben vår Som var nybegynnere Mhm Og jeg var også nybegynner, selv om jeg hadde gjort en serie før, så var jeg jo I anførselstegn ny. Så det å ha hun så nære og underveis, det var veldig ordentlig. Hun gjorde også workshops før vi startet med sesongene. Mm. Hvor vi møttes en helg og gjorde teaterøvelser med hverandre for å bryte ned det hva som var kleint fint. Det hjalp ja. Veldig spesielt siden vi var nybegynnere. Ja. Og så fikk man liksom tilbringe tid sammen med
sammen med våre motspillere, når man skulle spille kjærester eller de som skulle spille, alle fikk liksom være litt sammen og bonde litt. Som var veldig fint. Jeg kan si det hun sa første dagen på workshop for oss, når vi skulle møtes på workshop før sesongen igjen. Så sa hun sånn, hei, jeg heter Julie Ante. Vi skal lage Skam. Jeg tenkte bare å si det at vi skal ta verden med den serien der. Sa hun det? Det var det første hun sa til oss. Bokstavlig talt. Og alle vi sa, ja. Fine ambisjoner. Det skal vi. Ja. Mm. Hun var den eneste som så det. Det er veldig kult. Ja, det er veldig, veldig kult. Og det er kult å være så hårete. Ja, hun var helt rå. Og hun skrev så godt, og hadde noe av det jeg likte veldig godt. Hun hadde sånne perioder hver gang før vi skulle lage en sesong. Så tok hun oss inn på møte en og en. Og så skulle hun ta en lunsj. Og så hadde hun en stor notisblokk. Hun hadde en sånn stor bok som hun skrev i hele tiden, som var bare stappfull av ideer. Og stappfull av bilder, og stappfull av alt hun drodde. Det var som en dagbok bare om Skam. Ja. Om scenarier hun drømte, eller våkna på, eller fikk høre om. Og så var det bare sånn, åpnet hun bare en helt ny side, og så bare sånn, hva kunne du tenkt deg å si i sesong 2? Ja. Og så satt vi der bare en 40 minutter, hvor hun bare skrev ned alt vi sa, bare for å ha det med. Ja. Og det var bare sånn, hun var så dypt inne i Skam, at det var ikke en sånn sidegig hun gjorde etter hun hadde hatt en sommerfri. Hun hadde levd, pustet bare Skam, og var Skam. Ja. Alle fire sesongene. Ja. Det er det jeg tror var nøkkelen til det, for det gjorde også involvert i det også. Ja, for hun har jo altså gjort absolutt alt selv. Altså, det er bare... Hun var helt rå. Men hvordan fikk hun det til å... Altså, det som jeg driver og underviser unge folk, som jeg sa i sted. Hvordan fikk hun dere til å være så... Altså, dere er så... sånn dønn, åpen og troverdig, da. Det er liksom ikke noe... Du får ikke noe sånn tilgjort feeling. Du får ikke følelsen av replikker. Hun var... Hva var det hun gjorde for å få det til å bare... Fikk dere lov å improvisere, eller? Ja, vi fikk lov til å improvisere til en viss grad. Det var jo... Men det hun hadde mye fokus på, var at vi skulle ikke være en serie som var med eksplosjoner og pistoler, og det skulle være så nært som mulig. Mm. Så mange av de scenene hvor det var sånn, hvor vi skulle ha en kranglescene, hvor hun bare ville at vi skulle være stille. Det var sånn, kan dere ikke bare sitte her et par minutter, da? Ja. Bare være litt stille og bare se på hverandre, og så... Smile litt, kjenne på hvordan det føles. Ja. Og så small talk litt. Ja. Og så ble det plutselig en 2-3 minutter stillhet, hvor de tok i bruk kanskje et minutt av det. Og det er de tingene, det er de situasjonene som føltes ekte det, for det var ikke noe unødvendig sånn pushing inn i noen samtaler, overfortelling. Mye av det var bare sånn kjempesmå. Manus kunne være så kort på en 5-minutter scene, som bare var splittet ut på 5 minutter med blikking eller kalde skuldre. Eller. Ja. Og det var det folk virker det som, at folk fyret litt på. Ja, det var det som var litt overraskende, var den, at det var litt sånn slow TV. Ja, veldig. Det var sånn, oi, veldig. Der var det jo liksom... ja, sånn lange, sånn når man fikk, altså husker de der blikket til Nora når hun fikk noen ny informasjon, så var det bare sånn lange, lange, helt hjelpesløse øyne som bare, som var dritfint selvfølgelig. Ja, det er jo mange ganger less is more i film og serier og alt. Det er så deilig å bare kunne se på øya til noen ganger. Ikke den der, men bare å ha bokstavlig talt et blikk som, altså, det er så deilig noen ganger bare se følelsene der. Ja. Ikke nødvendigvis høre de vokalt, men å se det. Ja. Synes jeg at det er veldig fint. Ja, fordi det jeg har lagt merke til når jeg har spilt mot deg, det er at det jeg prøvde å lære studentene mine i dag, er at man skal act, man skal ikke react, liksom. Man skal ikke reagere, man skal agere. Ja. Fordi, altså, hvis jeg sitter og lytter på deg, nå gjør jeg har veldig mye greier i ansiktet mitt, eller jeg gjør mye med ansiktet. Okay. Altså, jeg gjør nesten alltid alt for mye. jo, men det er et eller annet med det jeg ser at du gjør da, det er at når man lytter så er man basically ganske nøytral. De fleste mennesker er ganske nøytrale, unntatt kanskje meg når jeg intervjuer deg, for jeg holder det på sånn. Du nikker mye, men det er koselig. Ja, ja, ja. Ja. Jeg har lyst til å si noe. Jeg skal prøve å ikke avbryte deg, så jeg må gjøre sånn. Jo, men greier er den at veldig ofte med unge skuespillere, så føler man at man må vise hva man tenker da, ikke sant? Mm. At man, hvis du sier noe til meg, så må jeg liksom på ansiktet du vil gjerne se at, vise hva jeg tenkte på det. Og det er, sånn er jo folk veldig sjelden. Som regel så tar de imot informasjon, og så er det måten de svarer på som gjør at du skjønner hva de faktisk tenkte når du snakket i sted. Mm. Og det gjør du.
Nå? Nei, det, nei, men det gjør du når jeg har sett semester og sånn da. Altså. Oh, ja, ja, du er, sånn, ja. Du, er, du, okay. tar, du tar imot, altså du føler ikke at du må lage noe greie når kameraet er på deg. Oh, ja, du, du, bare, du bare lytter, og så svarer du det som, altså det som føles, altså det som du skal si sikkert, men det føles jo også naturlig når du gjør det da. Okay. Og den, den, altså det er ikke... Man kaller det blankhet, eller den, det, nei, det er den man ønsker å ha, da. Ja. For den, den er mer troverdig enn... For det, for, men skuespillere føler ofte at de må gjøre litt mer enn det de ja, sånn, ja. Vanlige mennesker pleier å gjøre. Skjønner du hva jeg mener? Ja, jeg forstår. Men jeg vil bare først kanskje si at, det kommer naturlig fra at du ikke gjør det, liksom? Jeg vet ikke. Men jeg vil bare si at jeg trodde ikke jeg kom til å sitte her og få skryt av deg i dag. Det, ja. Det setter jeg veldig, veldig pris på. Du er jo ganske, ganske legendarisk innenfor skuespillmiljøet. Så det er veldig hyggelig å få tilbakemelding fra deg. Oi. Det var veldig koselig. Det var hyggelig at du takk. Sier. Det var superhyggelig at du sier. Nei, nei, men det, sånn, jeg har bare lyst til å prøve å lære mest mulig, og jeg vet at jeg ikke kan... Jeg vet at jeg ikke kan så veldig mye enda, men jeg har lyst til å lære, i hvert fall. Ja. Så jeg prøver, og det skal jeg ta med. Tusen takk. Ja, det skal jeg ja fordi jeg snakket jo med Marius, vår gode venn Marius. Ja. Som, vi har jo dubbet en tegnefilm sammen, selv om vi aldri møttes i det studio. Det gjorde vi ikke. Spionreaksjon, het den. Ja. Der var du, altså jeg ble superimponert over dubbingen din. Det har jeg fortalt deg før om, men det, jeg synes at... Ja, men du, jeg bare tenkte umiddelbart, der er det noe, han har talent for dette. Nå er du veldig snill her, Line. Jeg kommer til å bli ekstremt cocky og utholdelig resten av intervjuet her. Ja, ja, det, men eller det er podcasten. Eller jeg vet ikke, blir du som penetrator, Chris? Så. Jeg blir helt slasket, jeg nå. Nei, men tusen takk. Jo, men det, altså, det vil jeg ikke sagt, hvis jeg ikke mente det. For være, altså, jeg er ganske ikke så reis med faktisk. Okay, nei, ok. Men det er noe med, altså jo, jeg snakker med Marius. Ja, ja. Fordi det han fortalte meg da, for jeg sa at jeg skulle møte deg, jeg var jo der nylig nå. Ja. Og da var han, da fortalte han at du var liksom en av de unge folka han har møtt, som ikke er opptatt av den der altså har blitt skuespiller for å bli kjendis. Nei, ok. Så bra. Han mente at liksom, du var sånn oppriktig interessert i skuespiller kunst, hvis man kan kalle det for. Var det jo godt her å høre det for der? For han opplevde eller? Virkelig at du ville virkelig prøve å forstå og lære, og det er ganske det er kult. Eller det er, tusen takk. Og så hadde du også med deg mora din i studioen der. Å ja da, gitt. Å herlighet, mamma er jo elsker jo, altså både mamma og pappa har vært megastøttende på at jeg har lyst til å drive med det jeg gjør. Og jeg vet at det ikke alltid er like lett. Og så er det sånn, ja, sønn eller datter skal bli skuespiller, og vi lever med det. Ja. Så det er litt vanskelig, man vil jo gjerne kanskje ha litt stabilitet ved siden av. Jeg hadde jo sikkert hatt godt av å ha noe utdanning ved siden av. Men, ja. Men de har sagt det, de tror på meg og ser at dette er det jeg har lyst til å gjøre. Og de sier at hvis du har lyst til å gjøre det, så støtter vi deg selvfølgelig fullt. Og det har hjulpet meg veldig til å være avslappet. Ja. Og ha det gøy underveis og ikke stresse med det. Ja. Og da, når jeg sa jeg skulle gjøre dubbing, de vet jo at jeg elsker dubbing, eller elsker animasjonsfilm, og de liker det godt selv. Ja. Da sa jeg bare, ok, Herman, jeg må få bli med en gang, vær så snill. Jeg var sånn, ja, selvfølgelig. Og så blei jeg med i studio. Var det derfor? For du ville så gjerne. Ja, er du gæren? Mamma var svininteressert i å komme og se på. Så jeg spurte siste dagen på opptak, og var sånn... Ja, for du skulle bare ha noen sånne smårask på slutten. Ja, vi skulle bare ta og finpusse litt. Vi hadde 4 timer, ja. Men vi var basically ferdig, så vi bare gikk tilbake og tok litt ekstra på de paradiskrika som vi hadde tatt på slutten av dagen hvor jeg var hes. Ja, så kan vi bare gjøre det noe ekstra. Ja. Og det å ha mamma der som satt der ute, hun satt sånn helt det. Og det var så gøy! Jeg blir så stolt av henne, så det er så morsomt å kunne vise hva jeg... Det er veldig gøy at hun har lyst til å være med. Ja, hun digger det. For å se hvordan det er i dubbingstudiet. Og den førpremieren, det er det stolteste jeg har vært i hele mitt liv, tror jeg. Når vi var på Colosseum der? Nei, det var jo premieren. Og det var premieren, det? På Ringen Kino. Det var ikke jeg. Nei, du var ikke der, tror jeg. Det var bare Jon og hele familien min. Familien min er jo notorisk opptatt av animasjonsfilm. Vi ser på det hele tiden. Ja. Både tante, onkel og fetteren og kusina mi og lillebror min og mamma, pappa og meg. Ja. Så vi ser mye på animasjonsfilm. Og så... Visste jeg da liksom, ok, nå fikk jeg den muligheten her. Og så fikk vi mulighet til å se en førpremiere. Så jeg bare samlet hele gjengen, består og bestfar, pluss ekstra fetteren min og tante. Og så kjørte vi alle sammen til Oslo. Og så fylte vi bare en liten kinosal sammen. Og det å sitte der og bare kunne vise en animasjonsfilm, noe vi har hatt så nær og så lenge, med min stemme i, jeg har aldri vært så stolt. Nei. Ikke sånn, men sånn, jeg var så glad for at jeg hadde fått muligheten, og lykkelig for at jeg fikk lov til å prøve meg. Ja. Så det var bare en helt rå opplevelse. Men du var, altså, jeg har jo dubbet, jeg tror
Altså, jo, jeg var jo en spion i den. Ja, men, men jo, men det var, altså, ja, det, men, altså, jeg skjønner skikkelig godt den følelsen. Fy fader, det er sånn, den, man føler at man liksom har, altså, der fikk jeg til, altså, nå fikk jeg den greiene der. Er du gæren? Nå fikk jeg til den. Men du hørte at det var bra selv, sant? ja, jeg. Eller, altså, hvordan, er du sånn superkritisk, eller kan du tenke at dette funker? Nå vil jeg ikke prøve, nå vil jeg ikke høres kjip ut, så jeg skal prøve så godt jeg kan formulere det der på en god måte. ja. Men når det kommer til skuespill og film og lyd, så vet jeg at det er veldig vanlig å være veldig selvkritisk. Og jeg er nok kritisk, men jeg er ikke kritisk til den ekstent at jeg ikke kan sitte og se på eget arbeid. Nei. Og ikke tenke at dette her funket. For det kan jeg. Jeg kan sitte og se på et par scener og tenke sånn, ja, det funket. Ja. Kult å se, jeg var glad for at jeg var med i den scenen, og det var morsomt, og det ble ordentlig. Ja. Men jeg sitter ikke sånn at hver gang jeg kommer på scenen, så er det, kan vi bare mute, eller, gud. Sånn er jeg ikke. Nei. Det er en sånn melding. Så, og i animasjonsfilm, så var det så enkelt for meg å ikke fokusere på hvordan jeg så ut, og hvordan mimikken min var. Det var kun stemmen min. Ja. Og det selges mye, og siden jeg også har sett så mye, da, så ble det mye enklere for meg å kunne sitte og kose meg litt, for jeg så det at det er ikke meg. Det er en animasjonsfigur. Jeg har bare prøvd så mye jeg kan å få den til å leve. Ja. Og så ble fokuset heller på det, enn at det var på hvordan jeg responderer og tar ting. Ja. Og mer i stemmen. Altså, hvordan er det, altså, fikk jeg en sånn tanke på, altså, du er jo en veldig pen mann. Altså, takk. Ja. Mann også, det setter pris på det du sier. Ja, ja. Ikke gutt. Nei. Takk skal du ha, Lida. Vær så god. Takk. Nei, men altså, for noen ganger kan, altså, hvordan skal jeg formulere dette her da? Prøv. Det at du dubber en tegnefilm er helt uavhengig av utseendet ditt da. Ja, veldig. Og at det kanskje er ekstra kult på en måte, at dette handler ikke om at du har fått denne rollen fordi du ser bra ut. Dette handler rett og slett om, altså, deg og måten du gjør ting på, og stemmen din. At det kanskje er et større kompliment da, kanskje. Ja, takk for skryt på det. Takk for skryt på det. Men veldig. Veldig. Og spesielt siden jeg synes stemmen, nå kan jeg si det sånn, for nå er vi her og jeg kan være sånn nørd jeg bare vil. Jeg er veldig glad i anime. Ja. Vet du hva anime er? Nei. Det var ikke meningen å være nedlatt om å spørre, bare sånn, fordi det er ikke alle som vet det. Jeg er så vant til å si ja hver gang. Ja. Usikker, faktisk. Helt fair. Anime er japanske tegneserier. Det er det jeg trodde, faktisk. Du har sikkert faktisk sett det før. Ja, men det var dette var det eneste vi så på. Det hele fikk Barbie-filmer, så gikk jeg rett til Ghibli Studios i stedet for, selvfølgelig. Ja, ok, kult. Ja, okay. For jeg synes anime er dødsfett. Mm. Og jeg ser veldig vanlig å se på amerikansk. Har du sett på Banyu, Banyu, har du alle de greiene der liksom? Nei, ikke alt. Nei, det var ikke de greiene. Nei, jeg har ikke sett alt. Men jeg har jo vokst opp med Pokémon, det er jo en anime. Selvfølgelig. Så de fleste har jo sett anime uten å vite, uten å tenke det. Men ja, som jeg har sett mye nå, nymotens, nå siste sikkert 6-7 årene, 8 årene. Ja. Og jeg ser alltid på japansk. Forstår ikke noe av språket. Men jeg leser undertekst. Men grunnen til at jeg ser på japansk er fordi i Japan så har de en helt annen måte å dubbe på enn det man har noen andre steder i verden. Ja. For det første så har de en annen dubbelyd. Altså de tar opp mye lenger unna og har mye mer. Det er noe dybdelyd der som er veldig sånn rart. Det er ikke sånn varmt, og det er mye lenger unna. Ja. Pluss at når de først skriker, så vrenger de stemmebåndene sine. Jeg vet ikke om du har hørt et ordentlig anime-skrik. Nei, tror jeg ikke. Når man dubber i Norden da, for eksempel, eller ja, hvor, i USA da, så er det sånn mens i Japan så er det sånn de knekker alt som er av barrierer i stemmen sin til de ikke har noe stemmer igjen. Ja. Og det var det beste med å kunne gjøre spionereaksjon, fordi jeg hadde skrikescener massevis, så var det ikke det. Så i stedet for å stå der og si så spurte jeg bare, kan du bare kjøre opp lyden på mikrofonen, og så gikk jeg til andre enden av rommet, og så sto jeg og så skreiket jeg meg ut. Og det var det jeg synes var kulest med. Hvis du hører på skrikene i denne filmen, så hører du at jeg brekker. Ja, nettopp. Og når scenen er ferdig, så hører du at siste setningen jeg sier når jeg landet, som var den siste scenen vi tok, så hører du at stemmen min er helt sånn. Fordi jeg har. Ja. Og det synes jeg var veldig kult. Men jeg er også litt opptatt av det, for jeg, når jeg driver og dubber tegnefilmer og sånn, så er jeg... Ja, du gjør jo samme. Du drar jo ordentlig stemmen din ut. Ja, og jeg står og griner. Ja, ikke sant? Sånn som jeg gjorde den der... som jeg er mest stolt av for min egen del, var den innsiden ut. Ja. Ja, da var jo hun hovedbunnen. Som for øvrig var en veldig, veldig bra prestasjon fra deg. Men takk. Det var hyggelig. Det var egentlig første gang jeg satt i salen i Haugesund, så tenkte jeg, ja, vet du hva? Det her var jeg ganske fornøyd med. Ikke sant? Ja, jeg ble så glad. Ja. Dette kan jeg stå for. Ja, så bra. Jo, men jo, det jeg skal frem til. Ja.
Sorry. Det var for veldig ofte, altså første gang jeg skulle dubbe tegnefilm, så hadde jeg håpet at studio skulle begynne å brenne ned. Altså, jeg var så flau. For jeg skulle, det var så ille? Det var første gang jeg var på STI, og så skulle jeg være den der kokken i Rotatur. Ja, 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 som egentlig skulle ha fransk aksent, som du ikke endte på fransk, helt fransk. Og jeg visste jo ikke at jeg skulle ha fransk aksent. Og så fikk jeg ikke lov til å prate fransk sånn, fordi barna skulle jo skjønne hva jeg sa, og det hadde ikke klart det heller. Nei. Så det ble liksom, altså, jeg hørtes ut som jeg hadde ja, andre form. Det var det som var gøy med det. Jeg var på Kristiansand. Det var så dårlig! Ja, nei, det var kjempegøy. Det var sykt gøy. Fy fader, og jeg sto faktisk helt konkret, jeg sto i studio, jeg var sånn kaldsvett, og jeg bare, dette helt feil at jeg her nå, for dette får jeg ikke til. Altså, jeg fikk ikke til en dritt, og så fikk jeg masse sånn detaljregi, og jeg ble helt fucka, og prøvde å få til. Men hvorfor var det så ille? Jeg fikk det ikke til. Og så var det, altså, vet jeg ikke, jeg var jo, jeg vet ikke hvorfor, altså, før så var det litt mer sånn, du må treffe litt mer, altså, nå kan du, det teknisk så er det så mye lettere nå, for nå kan du jo flytte på lyden frem og tilbake i forhold til synk og alt det der. Så det er liksom litt større, og de kan dra ut lyd, og de kan holde på. Ja, de men da, men da var det litt mer sånn, du må telle ned sånn, og så må du begynne der. Du må time med det, for det skal ikke. Det var bare sånn, og jeg litt ordblind nå, ikke sant? Så jeg var sånn, shit! Jeg får ikke lese gjennom teksten før jeg skal si det her. Dysleksi, ordblind og kjempenervøs. Ja, det var veldig jævlig. Og jeg husker, jeg tenkte, jeg vil at det skal begynne å brenne. Jeg vil ikke være her. Var det så ille? Og når jeg hørte på filmen, så tenkte jeg, de har byttet ut meg. De må ha byttet meg ut. Altså, de har sikkert byttet ut stemmen min, for det kan ikke ha funket, liksom. Men etter hvert så har jeg jo selvfølgelig funnet ut av det. Herregud, jeg ble varm bare å høre på det her nå. Men det var mye mer sånn pip, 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 sånn type dubbing. Og så måtte du være innenfor, og fortsatt så må man på en måte være innenfor et eller annet. Men jeg hadde ikke, jeg skjønte ikke at det er jeg som skal lage rollen. Altså, nå koser jeg meg skikkelig med det. For nå føler jeg at jeg får frihet til å liksom tolke rollen. Altså, jeg får jo selvfølgelig regi, men så jobber man jo for å finne sin egen karakter i det. Og hva kan jeg bruke stemmen min til på? Hvordan, hvilken måte er det? Og hvis jeg får regi som jeg ikke... Altså, jeg vet at de bare vil at det skal funke. Ja. Så jeg må egentlig bare tro på det selv. Ja, og føde den replikken sånn at jeg tror på den. Og da vil de jo ha det, selv om ikke det var akkurat det han prøvde å si til meg. Mm. Altså, så jeg jasser det jo til, nå koser jeg meg jo skikkelig. Og jeg er tilhenger av å stå og vrenge og gråte og gjøre det skikkelig oppreist pointlig. Og gjøre det du skal hele veien. Du hører på stemmen. 100%. At du, 100%. Jeg er veldig lei meg. Jo, men det... Nå må jeg ikke... Altså, du kan ikke gråte sånn. Nei, men det er hele årsaken til at jeg ville prøve dubbing også. Fordi jeg husker jeg ble megaskuffet når jeg så på... Det var jo behind the scenes fra USA, så det er jo klart at det var jo sikkert bare noe de hadde laget bare for å vise til. Men der, jeg føler alltid mange ganger når jeg hører dubbing på... Spesielt fra USA, oftest, så høres det ut som at det er ikke noe trykk i stemmen deres. De sitter jo og sier sånn, men hva er det du driver med? Slutt. Ja, ja. Men det er ikke sånn, hva er det du driver? Altså, de har ikke den der grunngreia i det. Nei. Noe som jeg på den andre siden føler at norsk dubbing har veldig mye av. Ja. Som regel. Altså, i hvert fall hvis du setter opp med de Oppdrag Nemo eller Shrek eller sånne filmer som jeg vokste opp med da. Ja. Hvor jeg følte at det var mye mer sånn, de tok mye mer av. Ja. Så det var det jeg ville gjøre selv. Altså, jeg merket det bare den ene scenen også. Nå er Marius veldig flink på... Og oppfordrer meg til å gjøre bevegelsen selv. Ja. Så det likte jeg veldig godt. Ja, jeg står og veiver, altså det er så mye fysikk i den dumme studioen. Ja, ja. Men så skulle jeg da kjøre ned en trapp. Ja. I serien, den der, nedover. Og da var det sånn, men når jeg gjorde sånn, så hørtes det mye kulere ut på videoen. Og da var det sånn, det er så enkelt å gjøre det. Ja. Gjør det kulere å høre på, men samtidig så skjønner jeg at hvis du har gjort det i 15 år, så er det kanskje ikke så gøy å stå, det er mulig, det er sånn noe i starten for meg. Men du må jo gjøre, altså jeg er all in, uansett sett hva du driver med. Altså jeg pleier å stå på et spesielt spionreaksjon, så sto jeg jo, du sto i sikt og sånn. Stopp! Ja. Som jeg hadde pistol og sånn. Ja, men jeg ser det. Fordi det gjør noe med kroppen din når du står sånn. Ja, og så strammer du brystet ditt og du står der. Ja, men selvfølgelig kontra og sier, hei, stopp, hva er det du gjør for noe? Ja. Så får du den der. Det er noe helt annet. Er du gæren? Jeg skjønner den veldig godt. Men jeg mener at man skal, altså dette er sånn man skal holde på. Ta inspirasjon fra Japan. Herregud, de gønner. Jeg skal vise deg et opptak etterpå av hvordan de skrika kan være. Ja, det vil jeg gjerne høre. De er så utrolig tøff. Det er enda verre. Ja. Og det er sånn... Det er helt surrealistisk. Nå høres jeg ekstremt nerd ut, det beklager jeg. Ja, men dette er jeg passion for. Men er du nerd egentlig? Altså, jeg vil påstå at jeg er en nerd, ja. Hvordan, hva mener du med det? Jeg spiller alt for mye videospill.
Oh. De mente at jeg sa videospill nå, for videospill. At du skulle forstå. Egentlig hadde jeg sagt at jeg sitter og gamer, men jeg må prøve å dra den litt. Ja, for det skjønner jeg jo ikke hva. Nei, gamer. Nei, du kan ikke si game. Du spiller videospill? Som VHS? Ja, jeg spiller videospill. Nei, jeg spiller mye. Jeg spiller mye. Det er veldig søtt av deg da. Det er rart at jeg skulle fornorske det så utrolig. Jeg gamer mye, jeg spiller mye. Det gjør jeg. Urovekkende mye. Vi har en, det er noe vi brukte mye, hadde mye som sånn felles greie jeg og kompisen min når vi var veldig separerte. Og var forskjellig. Noen er i Trondheim, noen er i Krakow, noen er i Milano, noen er... Vi var veldig splittet. Og det å da kunne logge på PlayStation for eksempel da klokka... Jeg sier 8 på en tirsdag da, eller 7 på en tirsdag. Så er vi da plutselig 8 stykker på øra. Ja, sånn, hallais! Og så er det 3-4 timer at alle sitter og prater med hverandre og løper rundt i en verden og gjør noe. Ja. Det er veldig ordentlig. Det er sikkert dritgøy. Åh, det er kjempeordentlig. Ja. Det blir som å holde en liten podcast mellom oss, og så vet du, etter 4 timer så tar du headsetet, og så er det som at du har vært med de i 4 timer. Ja. Det er morsomt. Ja. Sykt digg. Men det er det jeg har merket med datteren min. Altså, jeg tror hun sitter alene, stakkar. Altså, uffa meg da, sitter hun alene på rommet sitt nå. Men nei, nei, hun holder på med en hel gjeng. Ja. Og det er jo, altså, det er nesten litt som om de skulle ha hengt et eller annet sted og stått og pratet. Altså, samtidig som du også har noe å gjøre da. Så jeg skjønte at det liksom er... Let's face it, mange av gangene hvis hun også drar til veninner, ja. Så sitter jo de mange ganger bare ved siden av hverandre i sofaen og småprater litt, og ser kanskje på dem på TV, eller bare sånn telefon, prater litt. Hvis du sitter og spiller et spill da, nå tar jeg bare og lager et ekstremt sånn alternativt scenario, at de spiller et spill hvor de begge to har laget en karakter, så løper de rundt og gjør noe faenskap da, eller sykler, eller står på snowboard. Hva enn, så går samtalen på samme måte, ja. Bortsett fra at nå har de noe som de kan... interakte med hverandre på og gjøre. Ja. Det høres veldig nørdet når jeg sier det sånn stokte, men det har jeg funnet som en veldig sånn morsom, veldig morsom greie. Så når jeg har sittet og spilt i 4 timer, så er ikke det 4 timer jeg har mistet. Nei. På den måten, det er 4 timer jeg har gjort noe med gutta som, ja, jeg aldri kunne gjort i virkeligheten. Ja. Som blir, ikke sant? Det er sånn jeg ser på det. Men hva mener du med, for jeg synes det er kjempevanskelig med det, altså når jeg som mor da. Ja, ja. Hva slags regler skal man ha for det der greiene der? Altså, og i spill? Ja, skal man liksom... Altså, hun vil jo være på telefoner og iPad selvfølgelig hele tiden. Mm. Og jeg er ikke dritstreng på det. Nei. Fordi, altså... Altså, faderullene, jeg tenker det er liksom en verden som vi egentlig ikke helt vet hva er. Også, nei, sånn er. Også, hvorfor er alt som var før bedre enn det som er nå? Typ? For det er litt sånn, og ja, nei, må det, gå det til gata sånn, ja. Og gjøre. Og foreldrene mine tror jo at de var mye bedre foreldre enn oss. Bare, nei, dere var ikke det. Dere fulgte jo ikke med. Vi bare løp rundt i gata. Det skjedde så mye rart at du aner ikke. Men det var mye. Lot dere være i fred. Ja, det er topp at det lot oss være i fred, mamma. Men kanskje du skulle fulgt litt mer med, jeg vet ikke. Det er liksom... Det der er så rart, og jeg mener jo det sånn, når jeg sier noe, jeg vokste opp uten telefon, det gjorde jeg ikke, for jeg fikk telefonen, jeg tror jeg var 8, og det var sånn, liten Nokia. Ja. Men jeg hadde jo ikke iPhone eller noe sånn MacBook, vi hadde jo ikke en PC hver, vi hadde jo en felles PC hjemme som vi kunne bruke litt her og der, så selve oppveksten min var jo også i skaven, jeg bodde rett ved skaven hjemme, eller bodde rett ved skaven, så vi var alltid oppe i skogen og lekte, eller i barnehagen ved siden av, eller møttes hjemme og kanskje, ja, det var sånn vi gjorde det. Og jeg tenker det nå om dagen, så er det sikkert veldig enkelt å tenke at fy faske, nå er sønnen slash datteren min sitter mye på telefonen, nå tar jeg den telefonen, jeg. Ja. Men det kommer ikke til å løse noe, for det er ikke det at hvis du tar telefonen til den ene kiden, så kommer den automatisk bare til, ja, da løper jeg ut og gjør noe. Nei. Da kommer det til å bli en diskusjon med det at alle andre har det jo, og så blir det sikkert en sånn, nå skal ikke jeg si noe, for jeg har ikke barn, og det har du, jeg vet ikke at det er bedre. Nei, nei. Men jeg ville bare tenkt fra min side at når jeg var rundt 16-17, hvis de hadde tatt telefonen min, så vet jeg ikke hvordan jeg skulle løse det på, hvordan det skulle... Du burde bare blitt dritt forbannet, sikkert. Ja, det hadde blitt sånn, jeg hadde fått en fiende der. Men det hadde vært reaksjonen min, men samtidig så er jeg ganske sikker på at siden du hadde tatt fra, rent hypotetisk, at du hadde tatt fra datteren din telefonen nå. Mm. Sagt, den får du når du er 20. Bare sånn rent hypotetisk. Det er useriøst, men si at du har gjort det. Ja. Så skal jeg love deg at det sikkert hadde vært ganske ubehagelig frem til hun var 20. Ja. Men hun hadde sikkert kommet tilbake til henne når hun var 25, bare ut da, mamma. De årene der, takk for at du hadde telefonen min da. Men det kommer hun ikke til å innrømme før hun har blitt gammel nok til å skjønne hva verdien er det. Er det det? Nei. Nå er det ikke sånn, men man kan jo ta
nå driver du vel og vurderer det at man skal fjerne telefon på skolen, at alle skal levere inn telefon når man kommer på skolen, så får du den skoledagen ferdig. Det synes jeg er fint. Nei, hva heter det for noe? Mobilhotell eller sånn heter det? Det synes jeg er fint. Det er ikke noe verre enn å kjøre forbi barneskolen, som jeg gjør, for den er i Solbrava. Kjøre forbi der og se at alle barna mellom 7 år og 13 år står på telefonen i friminuttet. Det er ubehagelig å si. Det er trist. Gjør de det faktisk? Ja, er du gær? Har de ikke sånn, for det, hos oss har de alltid måttet levere. Jo, men nå har de det, nå er det siste. Men det har jo vært sånn i et par år da, hvor jeg har sett liksom unger på 9 år og 8 år stå i klinger med telefon. Det er bare sånn, det synes jeg ikke er bra. Når du nærmer deg 16, 17, 18, greit, da begynner du å bli voksen. Du kan i hvert fall ta egne valg, men... Ja. Akkurat når du er så ung, da bør noen prøve, i hvert fall som et fellesskap, da prøve å si at kanskje skal redusere litt telefonbruk for kids. Pluss at sosiale medier er ikke bra for et så, for et så ungt menneske. Nei. Men det, noe av det aller tiste jeg ser er sånn, når jeg er på løptur, for det er jeg innimellom. Ja, jeg har hørt. Du er jo, du, var du ledende, du sa at du valser rundt? Nei, det var ikke det, var det du sa? Altså, jeg tusler, altså jeg vet ikke. Du tasser. Ikke, tasser rundt, altså det var ikke, jeg snakket om, altså det var ikke så fort. Det gikk ikke så fort. Men det er et jevnt det er driv, det er langt, og det er jevnt driv. Ja, jeg løper langt. Med caps trukket helt ned, skjerf foran. Og store høreklokker, sant? Og ja, litt om veien jeg stykker selv. Jeg vil jo helst ikke at folk skal se at det er meg, på en måte. Både også, fordi du ikke er stolt av å løpe, og fordi du er redd for at du løper rart. Ja, jeg tror ikke jeg ser kul ut. Jeg tror det bare... Nei, det ser... Også hvis jeg blir litt sliten, så tar jeg bare enda kortere skritt. Altså, det høres ikke kult ut. Det er ikke noe spenst her. Her er det bare det er ikke noe gaselle på tur, dette her. Dette er jo en liten grevling. Og så prøver jeg meg litt på tåball. Hvis ikke så får jeg så vondt. Altså. Men det var det vi kom til og spurte om, og det husker jeg ikke svaret på. Hva gjør du i veikryss når du kommer frem til et overgangskryss, og det er rød person? Løper du da over, eller nei, står du på, så jogger du på stedet? Ja, vet du hva, det synes eller jeg er dritvanskelig. Eller stopper du og tøyer litt ut? Nei, for jeg har jo ikke lyst til å stoppe, faktisk. Jeg tror jeg står liksom og beveger meg litt. Du holder varmen litt? Jeg står ikke sånn. Nei, du står ikke. Men jeg står liksom og rister litt på beina og sånn. Jeg er liksom utålmodig. Ja, og hvis det ikke er biler, så prøver jeg å komme meg over uten at det er noe grønn. Ok, du er litt den personen, ja. Ja, jeg kan løpe over. Jeg er nesten sånn liksom, herregud meg. Kom igjen da, trykker et par ganger til ekstra på knappene. Ja, så blir jeg litt så selvbevisst sånn da. Jeg står der, og så ser jeg så teit ut da, ikke sant? Så jeg står der, rister på veien, og bare, så står det kanskje andre mennesker der, og så synes jeg, altså, jeg synes alt det der, så plutselig så ser jeg meg selv utenifra og tenker, å herregud, så lyst jeg ser ut. Du høres bare som tidenes søteste jogger. Det er det jeg ser på. Det er ingen mennesker i verden som vet hvem du er når du løper. Nei, det er ikke det. Hvem hun er, liksom. Hva slags menneske er dette? Se, men de som bor i nærmere, som er vant til å se deg løpe, er sånn, kommer aldri til å kunne svare på hvem er egentlig sånn her pukkelryggperson som løper der borte med sekund med store masse klær på. Sånn. Ingen klarer å skjønne hvem det er. Nei, jeg har faktisk aldri peiling hvem det er, liksom. Det beste er å løpe når det regner, for da kan jeg til og med selv om jeg har cap, så kan jeg dra den der hetta over, og så kan jeg trekke den sånn sammen. Du er jo klien det her nå. Det er så vidt synd, sånn. Og så kan jeg løpe, og så er det ingen mennesker ute. Det er det beste. Da hadde du ikke trengt det. Da sier jeg i hvert fall, altså jeg prøvde å se meg selv i speilet før jeg skulle dra ut her, og så snørte jeg igjen. Jeg var sånn... Og så bare gønner du på. Så dust ut. Men da er det ingen som, det er ingen som ser meg da, ikke sant? Da er det ikke så, det er mye bedre. Oi. Herregud. Ja, men du ser sikkert, altså du trener jo masse, du også. Ja, jeg trener mye. Skal vi snakke om det? La oss skjue fokus over på deg. Herregud. Er det veldig barnslig å drikke sånn monster for øvrig? Nei, herregud. Nei. Er det greit? Altså, det er jeg veldig usikker på, for studentene mine holdt på dev og latter når jeg kom med en sånn. Altså, nå har du jo valgt kanskje den mest skrikende påfuglflaska i verden, da. Det er jo mulig å ta seg en liten bull og skjule den litt taktisk. Ja. Kontra liksom bare sånn, se hva jeg har kjøpt et fyrtårn av energidrikk. Ja, kan jeg se hvilken type det er? Altså, datteren min elsker disse nemlig. Ok. Og jeg skjønte jo ikke, jeg visste ikke hva det var i det hele tatt, men så ville hun fryktelig gjerne ha det da, når vi var på, altså, på en tur. Og da kjøpte jeg meg en også, da, for jeg liksom, sukkerfri, det er jo bra. Ja. Og masse koffein, jeg er kanskje litt sliten. Mm. Og grunnen til at jeg tok den, jeg kom rett fra undervist i 4 timer i strekk, så jeg var litt sånn, shit, jeg må bare ha noe koffein. En annen ting for å fylle på. Ja, faktisk, jeg må ha energi. Kjempe. Det er noe av det som er med den greien der, at det er jo veldig greit. Jeg prøver å holde meg til den størrelsen her, ja. Fordi jeg vet hvor fort
Det er veldig mye koffein i den greia der. Men er det usunt? Det er sikkert ganske usunt. Ikke den forstand at det er sukker igjen, for det er jo sukkerfri. Ja. Og det er greit nok. Det er jo sammen med den sukkerfri den her også. Ja. Men vi snakker jo 10 kaffekopper. Ikke sant? Det er derfor jeg blir så kvikk av de greiene der. Ja, og det, men samtidig som du blir veldig kvikk, så ikke... får du også veldig hard nedgang på slutten. Pluss at etter hvert gjennom tida så kjenner hjertet ditt litt. Du får litt sånn der... Jeg vet at broren min har hatt et par sånne smell på det. Ikke på noe farlig, veldig farlig, men på en sånn... Han er kjent, og det er jeg før vi kjente om. Men han også, etter å ha drukket det, han og jeg drakk det ganske mye en periode. Ja. Og så kjente han et par ganger sånn, oi, ok, nå... Kjente jeg at nå må jeg roe litt ned, for nå sitter man med 120 puls i 4 timer, og det skal du ikke gjøre. Nei, det har jeg opplevd på kaffe faktisk. Jeg drikket så sykt mye kaffe at jeg fikk sånn the shakes, kallte det. For da bodde jeg i Amerika da. For det, ja, in the States. Nå har jeg the shakes. Ja, ja, jeg kan ta shakes. Coffee shakes. Det er helt naturlig i USA. Nei, altså, ja, men det er gode, men jeg prøver å... Ja, for jeg var veldig usikker på om det var age appropriate å drive med de greiene der. Jeg tenkte, det er vel ikke det. Jeg tror ikke det er det. Altså, det er for kids, er det ikke det? Eller? Apropos age. Eller sånn, jeg husker ikke hva ordet du sa en gang. Appropriate, takk. Ja. Jeg ser jo ikke, hvor gammel ser jeg ut som? Du vet at jeg er 23, men hvor mye... Du ser yngre ut. Jeg ser yngre ut, takk. Takk, ja. Tror jeg. men så jeg har alltid hatt, så når jeg skal kjøpe alkohol i butikken, hvis jeg skal kjøpe meg øl, så må jeg alltid vise legitimasjon. Selv om det er samme ansatte som har sett meg før, alltid vist legitimasjon. Det er en gang i livet mitt jeg ikke har vist legitimasjon, og det var når jeg hadde spart skjegg. Ja, nettopp. Jeg vet ikke om du har sett det bildet. De gjør det sikkert for å være kjipe, de vet det sikkert. Nei, ja, jeg vet det er faskende, men det er blitt strengt i hvert fall. Ja. Men tenker, han går på nissen, tenker det. Ja, han går på nissen, se på meg. Men jeg ble faktisk spurt om legitimasjon på energidrikk. Det er 15-årsgrense. Da tenkte jeg, nå må du ta deg en bolle. Jeg ser ikke ut som jeg er under 15. Nei. Kanskje jeg gikk litt rart kledd og dårlig holdning den dagen, eller jeg vet ikke, men jeg føler ikke at jeg ser ut som jeg er 15. Nei, da har jeg selvfølgelig vært en stor 15-åring. Ja. Jeg tror jeg skal vise deg bildet av meg med skjegg, jeg er bare sånn for gøy, fordi det var en morsom periode, og jeg gjorde det mest for å tulle med faren min. Men du klarer å få skjegg også? Eller? Det kan vel diskuteres. Er det sånn spredt? Eller nei, jeg får en grei liten samling midt på. Hvor lenge må du spare? Ja, det var vel en måned eller annen. Se her, viser du den i kamera? Jeg prøver. Se der, ja, da får du en annen look. Ikke helt heldig det der. Det var festlig, sånn helt forstått. Men pappa har jo skjegg, pappa har sånn smultring. Nettopp. Så jeg gjorde det mest for å vise at jeg kunne jeg også, selv om jeg feilet kapitalt. Men ja, i hvert fall, så det jeg har funnet ut at frem til da, til jeg begynner å få ordentlig skjegg, så må jeg vise legitimasjon på alt. Ja. Sikkert frem til jeg 30. Du kommer til å se eldre ut, du også. Alle gjør det. Tror du det? Men kommer du til å kjøre fort? Eller kommer du til å kjøre sånn gradvis? Nei, ikke hos deg, tror jeg. Våkner opp en morgen og bare, ah, nå er jeg 50. Ja, det føles sånn. Ja, det føles. Det har ikke jeg hørt. Det er det de gjør. Det føles som om det går sånn rykk og napp. Du føler det ganske fint, så plutselig spør jeg, oi, hva skjedde nå? Og så, nå skjedde det mye rart her. Altså, jo, det er sånn det føles. Og så holder du deg på den, og så bare, wake, igjen. Okay. Sånn har jeg følt til. Men går du ikke opp igjen? Nei, aldri opp. Det går nå er jeg 30, ned. Nå er jeg 50. Nå det går til helvete. Det går nei, men slutt å tulle. Herregud. Jeg løper. Ja, ja. Det er derfor du løper. Ja. Men du, vi skal snakke litt om trening, for det er, altså, hva gjør du? Du er ikke sånn som løper veldig langsomt som meg. Jeg er ekstremt dårlig på å løpe. Ja. Ekstremt dårlig på det. Er det kjedelig, eller er det bare... Fordi det er kjedelig. Ok. Jeg synes ikke det er noe gøy. Nå har jeg aldri vært noe ordentlig treningsperson, annet enn at jeg har danset. Og jeg mener ikke at dansing ikke er trening, for det er absolutt trening og en god trening også. Men jeg har aldri vært noe sånn sports innenfor fotball eller håndball eller ja, den slags av friidrett. Nei. Ikke den type treningsmenneske. Så jeg har aldri vært noe særlig, jeg tror første gang jeg begynte å trene ordentlig var når jeg dro i militæret. Ja, du har jo gjort det du skulle der, du. Jeg var i garden. Ja, i garden, ja. Og der trente jeg. Ja. Og det var da jeg begynte å synes det var morsomt å løfte litt, for da var det veldig sånn gym, hva kalles det igjen? Nå vet du selvfølgelig ikke hvilket ord jeg snakker om. Jeg kan jo ingenting. Gymkultur. Gymkultur var det faktisk. Det er ordet jeg fant på nå, tror jeg. Det var en gymkultur der. Ja, det var i hvert fall veldig vanlig å gå på gymmen etter at jeg hadde liksom hatt en dag. Ja. Og så synes jeg det var gøy, men så ble det litt mye, og så kutta jeg. Og så kjente jeg nå i starten, når korona virkelig begynte å skje, så begynte jeg å kjenne sånn, ok, nå får jeg ikke gjort noe jobb. Jeg får ikke gjort noe. Det eneste jeg kan gjøre er at jeg kan forberede meg til å være best mulig rutta til å gjøre fremtidige roller. Hvis jeg skulle fått noen. Ja, det har jeg alltid tenkt også, egentlig. Jeg må ha kondis. Jeg må være klar, ikke sant? In case. Tenk hvis du plutselig skal spille en person med kjempegod kondis, da, så er det i hvert fall et steg nærmere enn å være helt ubrukelig. Eller en forestilling som varer
tre timer med ullkostyme, sånn, ja. Som var sånn i mitt tilfelle. Ikke sant? Og, men du skjønner hva jeg mener? Som skuespiller også er greit å ha kondis, ellers blir du... Ja. Det, ganske fort det skjer det hvis du ikke har det på plass. Jeg tenkte, ok, jeg må, nå skal jeg komme til et punkt hvor jeg er ganske godt trent, hvor jeg er ganske synlig godt trent. Prøver i hvert fall. Mm. Bare så jeg er mest mulig rutta, eller mest mulig klar, hvis jeg noen gang måtte trenge det. Ja. Og så begynte jeg, og så var det veldig gøy. Og så hadde jeg så mye tid, og jeg har aldri prøvd å bygge kropp før. Aldri. Nå prøver jeg å bygge kropp i et halvt år, bare sånn, bare for gøy. Jeg har en kompis som heter Jonas, som jeg trener mye, som lærer meg mye og hjelper meg mye. Ja. Og han viser meg hele tiden hvordan å gjøre ting, og lærer meg nye øvelser, og passer på at jeg gjør ting riktig, så det skadeforebyggende, og da blir det veldig gøy. Vi gjør det. Vi har vært på gymmen nå siste seks måneder, seks dager i uka. Mellom fem og seks dager i uka. Oi, ja. Som bare, men fordi det gøy da, for meg nå så det morsomt. Hvor lenge er dere der da gangen? En og en halv, to timer. Nettopp. Nesten hver dag, unntatt... Ja, vi har hvile på lørdag. Nettopp. Og det gjør jeg ikke for å være noe sånn, altså, jeg har trødde mye, det oppriktig for min del, så synes jeg det litt gøy å løfte litt kontra da løpingen på den andre siden, hvor jeg løper i fem minutter, og så begynner jeg å stille meg selv spørsmål, hvem det du løper fra? Hvorfor løper du nå, Herman? Du har ikke dårlig tid, du løper ikke fra noen. Hvorfor løper du? Gå. Det det, mens når jeg står og løfter, så kan jeg liksom... Enten høre på musikk, eller prate med kompis, eller så kan vi utfordre hverandre, eller så, ja, det kjempegøy, altså. Men jeg hadde en runde når jeg gikk på sats, når jeg var, altså, for noen år siden, da, hvor jeg husker at det var en dame som, altså, hun var der hele tiden, liksom. Jeg sto og så hver gang, så tenkte jeg, faen, det er så jævlig rart at hun er her, hun er gæren, liksom, hun er her hele tiden. Og så måtte jeg tenke, hvordan vet jeg det? Ja. Du er der hele tiden du også. Hey, hey. Jeg var helt sånn treningsnarkoman. Det slo meg ikke, liksom. Nei. Fy faen, hun er gæren. Hun er der hver gang. Og så hilser hun på meg. Og, ja. Hun tenker sikkert akkurat samme om deg. Fy faen, hun ligner gæren, ass. Ja, det var, altså. Det var, og det slo meg ikke engang. Når, det var noe, når var det? Det var når jeg var i Stavanger. For da hadde jeg også sånn... Jeg bodde der helt alene, ikke sant, i tre år da. Og ja, så jobbet jeg jo mye. Jeg jobbet liksom gjerne prøve på dagen og spilte om kvelden om. Men imellom så hadde jeg jo ikke en dritt å gjøre, for jeg hadde jo ikke noen venner eller noen ting. Nei, da. Så jeg hadde noen da. Kolleger, men... Nei, da. Du sier sånne ting. Ja, men, det, altså, men greia var at kollegene mine, de hadde jo gjerne, liksom, var gift og hadde sine liv der borte da. Og jeg var jo der i ganske starten av min karriere. Og jeg fikk heldigvis jobbet mye, og jeg lærte dritmye å jobbe, liksom. Jeg fikk svære roller og holdt på med det i tre år. Men på fritiden så var jeg jo dritensom. Jeg var jo virkelig det. Men du var det? Ja, jeg var jo det. Hvis det er en søndag da, hva skal jeg bruke søndagen til? Nei, jeg går en fem timer lang tur, jeg, liksom. Så gikk jeg jo gjerne og dro og trente da, hver dag omtrent, ikke sant? Eller gikk på dagkino, for det var også mulig. Dagkino? Jeg gikk alene på dagkino. Stakkars! Og så var det, da var jeg glad det ikke var Instagram og greier. Ja. Og så var det noen kvelder hvor jeg bare tenkte, nei, nå må jeg gå ut, liksom. Jeg må jo ut på byen, jeg må jo... Og så pyntet jeg meg, og så gikk jeg og sminket meg, og så gikk jeg liksom ned til sentrum da, og så begynte jeg liksom på trappa, for der skuespilleren sitter, og nei, der var det ingen, nei, det var ingen der. Ok, så går jeg på Sting da en tur, og nei, bare later som jeg bare tar en sving, ikke sant? Og så er det ingen der helt. Så går på Sementen en tur da, kanskje, og det er ingen, gå hjem da. Det er en fin runde, det er en fin runde. Og det eneste som trøstet meg da var sånn, det var ingen som så det. Nei, dette er vondt å høre om. Fy trakk. Se på hvis du skulle hatt Instagram opp av dette her, og bare sett på alt skjedde med alle andre ordet. Det hadde vært grusomt. Jeg er så glad for at jeg ikke hadde det da, for det var heldigvis ingen som fikk med seg noe av det, det jeg ikke drev med. Og for det var jo ingenting. Eller jeg måtte ikke se hvor kult de hadde det. For når jeg kom tilbake til Oslo da, så hadde liksom alt på Grünerløkka hadde begynt å skje. Okay. Oslo Plaza sto der plutselig. Altså det var så mye som skjedde da. Hvor gammel var du da? Jeg kom tilbake når jeg var sånn 26-27-ish. Stakkars, en 26 gammel Line Verdal som går rundt pynta og sminka i byen uten noen. Nei, så grusomt. Det var ingen som visste det da. Ingen som så det da. Bortsett fra nå da, for nå spiller du debut seg. Men nå er det ganske morsomt da. Ja, nå er det kjempegøy. Nå er det bare drittig, nå er det lettis. Ja, det er jo... Ja, men altså, jeg er glad det ikke var noe... Nei, men akkurat det, akkurat den historien der også med når det kommer til trening, jeg føler at veldig mange som trener har sånne historier her og der, at det er som regel en grunn
ja. Til at de har begynt. Enten ja. At det at, vet du, jeg hadde, for eksempel, da, tenk hvor mange som kommer til å si det nå, at jeg begynte å trene under korona, faktisk. Fordi ja, det var ingenting, ja. Som, ingenting å gjøre. Ja. Det er en veldig typisk historie nå om dagen, vil jeg tro. Ja. Jeg tror ikke du trente så mye. Nei, jeg gjorde egentlig ikke det, men så hadde jeg jo 7 måneder uten jobb, da. Ja. Og da det jo bare å gjøre noe. Man skal gjøre, trene og game, da. Ja. Og man føler seg jo dritbra. Ja, det hjelper som bare rakkeren. Jeg synes jo det tungt nå med innspillingene våre i Danmark. Ja. Åh, jeg hater ikke å spille inn i Danmark. Jeg synes det å være i Danmark kjempegøy. Jeg synes Danmark veldig fint. Og jeg synes det å spille inn i studio sykt kult. Og noe jeg lærer masse av. Ja. Det jeg ikke liker å dra til Danmark, komme frem, legge meg og sove, møte opp og sette Annette på spill inn, og så ta fly hjem, og så være i karantene. Det må dere, ja. Shit. Det er seit. 10 dager da, eller? Ja, og bare ja. Sitte på rommet med ansiktsmaske på. For da kan du ikke dra på treningsstudio, nei. Selvfølgelig. Nei. Og da ikke... Du kan løpe, da, når kanskje ikke det. Ja, men det jo ikke... Jeg prøver jo å bygge. Jeg prøver jo ikke å gå... Du forbrenner jo masse når man løper, ikke sant? Jeg får jo ikke lov til å løpe. Tynn. Det er det jenter vil. Eller jeg vet ikke. Tynn. Så jeg vil jo prøve å opprettholde kroppen litt, og da blir det sånn... Ja, det blir push-ups og hang-ups da, og hjemme, liksom. Løft noen trestokker i hagen, og jeg vet da, fader. Men det, så det synes jeg det mest kjipe, og jeg kjenner at energien blir sånn, når jeg ikke kan være ute og løfte, det synes jeg det tyngste med det. Ja, men jeg blir også gæren hvis jeg ikke får, altså jeg blir sånn, jeg må løpe. Ja, så bra hvis du skulle vært låst inne i en uke uten å kunne løpe da. Ja, jeg hater det. Eller hvis jeg liksom, jeg fikk noe sånn planetar fasitt, som det heter i helen. Ok, ja, ok. Som er en sånn sykdom som, altså en sånn betennelse som man kan få, spesielt personer over 40 da, typ, ikke sant? Ja, ok, det var ikke meningen å le av det forresten, jeg bare visste ikke hva det var for noe. Nei da, det er en betennelse langt inn i helen, ja, okay. Og jeg fikk det fordi jeg begynte med tårløping, for jeg synes det var så dritgøy. Oh, ja, okay. Og så skal du egentlig liksom ikke gjøre så mye med en gang, men jeg tok jo helt av, altså jeg løper jo alt for mye, alt for lenge. På tårløping? På tå, altså. Hvorfor ville du bare plutselig løpe på tårne? Fordi jeg fikk, altså jeg var på løpelabbe, og så snakket jeg med en fyr som fortalte meg om, altså jeg må begynne å løpe sånn. Jeg bare tenkte, ja, han kan jo løping. Og så kjøpte jeg sånne sko med sånn opphøyning under her, for, oh, ja! Og så viste han meg på tredjemølle, altså det var midt på dagen, det var ikke så mange andre der, så vi hadde et par timer på det da. Så viste han meg liksom, og at jeg måtte ha kjappe steg, det derfor jeg har kjappe steg da. Ja, okay. Og så, og at foten liksom må komme, altså når du treffer bakken så skal den være rett under hofta, ja, okay. Så den skal ikke være foran, den skal liksom være rett under, og så skal den bakover, så sånn skal du liksom føle, og det fikk jeg jo så dilla på, og det gikk jo så dritfort, det var jo som å fly, altså det gikk jo så, for du får ikke den der, du stopper ikke steget da, nei. Som man gjør med hel liksom, du bare suser du bare oppover. Bruker den der farten du har forover, bare går. Til å fortsette, det var dødsgøy, ja, okay. Men det skjedde jo at jeg fikk en sånn planetarfasitt, og da kunne jeg jo ikke løpe. Hvor var den satt? Nei, jeg har ikke peiling hvorfor du begynte på planetarfas. Var det planetarfasitt? Når man ikke kan trene. Takk. Men var det planetarfasitt? Jeg tror det er det det heter. Hvor var det på foten der? Det er i hel. Langt. Men det er ikke noe problem hvis du løper på tærne ned? Jo, men det føles som en sånn streng som bare dras. Altså, oh, ja, okay. Jeg halta liksom. Altså, det var ikke godt. Herregud, jeg ser på deg i det klesstilen du gjorde, hvor du bare er helt anonym, ser ut som en liten snegle med alt mulig klærlokt, mens du dødhalter og løper på tærne. Være tidens rareste syn. Ja, men jeg, selvfølgelig, så jeg løper selv om jeg fikk ikke vondt. Altså, ja, du gjorde det. Jeg er ikke noe god til å ta signaler på. Hvordan er det nå etter det? Har du droppet en skade, eller er det greit? Altså, de brukte et år, og da var det yoga og sykling. Og det gikk greit med det. Yoga og sykling? Ja, det var det jeg holdt på med da et år. Ja, okay. Og så har det gått over da, så kan jeg løpe igjen da. Så nå er det løpe. Det er mot at jeg kom på en ting da. Ja. Jeg må bare dørsjekke at jeg har betalt parkering, for det ja. Tror jeg ikke jeg har. Husker Nei. Du noe? Jeg hadde betalt det ett over, nå er den 7. Men vi har prøvd på ganske lenge, har vi ikke det? Men det gjør jo ikke noe. Nei. Men jo, nei, i alle fall. Jo, vet du hva, jeg har flere ting jeg har lyst til å prate med. Kjør på. Vi kan ikke avslutte enda. Nei, herlighet, kjør på. Ja, jo, jeg vil snakke litt om semester og sånt. Fordi når jeg da skulle intervjue deg, så leste jeg semester. Semester har jeg liksom ikke helt fått med meg. Nei. Og tenkte jeg, da må jeg jo, og så stod du som produsent og sånn også på den. Mm. Og så så jeg et intervju hvor du snakket om at dere hadde bare begynt å filme noen greier og sånn. Ja. Dette må du fortelle meg om, fordi det å klare å få NRK til å kjøpe inn, altså det er jo en veldig kul greie at dere har fått til det. Mm. Hvordan gjorde dere det? Det som skjedde var at når vi gjorde Skam, så gikk jeg inn i militæret, fordi jeg var redd for å bli høy på meg selv. Fordi ting begynte å smelle på sosiale medier og sånt. Det er en god idé, for det er det faktisk ikke. Jeg var bare redd for at jeg skulle miste meg selv i noe som... Jeg visste ikke hvordan det kom til å være, jeg visste ikke hvordan jeg skulle håndtere det, så jeg tenkte, militæret funker, kjør på. Og når jeg var ferdig militæret, så ville jeg begynne å jobbe igjen. Og så ble jeg kontaktet av Ulrik, Mathias Rolfsen, ja. Og sammen med Alexander Aspel. Ja.
Nei, begge de to er fantastiske. Og så møtte jeg de, og så hadde de et manus som de sa sånn, dette er et manus vi tenker å produsere og lage en serie av. Har du lyst til å, for å prøve deg som hovedrollen? Og så hadde vi en samtale på møte, og så satt vi der i løpet av det møtet. For først så kom vi veldig godt overens. Og så sa jeg bare sånn, vet du hva, jeg synes ideen er fin, og jeg synes manuset er flott. Jeg kunne tenke meg, for å være helt ærlig, å lære litt. Kan jeg få lov til å få en større rolle enn bare skuespiller? Ja. Og så sa da Ulrik at, vet du hva, du kan være consecutive producer hvis du har lyst, ja. Og hjelpe til med regi og skriving og lage den. Ja. Og jeg sa, ja, selvfølgelig. Ja. Og så signerte vi, og så var første sesong skulle basere seg på, vi var jo tre stykk, det var Alexander som, og Ulrik som skrev manus, og Alexander satt og var kontinuitetsansvarlig og satt med manus ved siden av. Ulrik filmet, og hadde lyd på meg og regissør mens han filmet. Ja. Og så var det meg foran kamera. Og det var det vi startet med første perioden, var jo bare oss i Paris. Ja, den første delen der. Vi bare dro til Paris og filmet. Ja. Alt vi gjorde, at jeg tok bilder av folk og alt av sånne ting, var bare noe vi gjorde helt uten å få tillatelse fra noen. Og vi var inne og filmet på masse forskjellige steder som var underground dansegreier og foran store inne på. Vi fikk mye kult footage, og så dro vi hjem, og så hadde vi med en del skuespillere til, som var også veldig flinke skuespillerinner. Og så gjorde vi da en veldig, sesong 1 er jo veldig liten. Ja. Veldig få karakterer og veldig, veldig kort og liten. Det er det. Mm. Mye impro, mye følelsespill som er mellom oss og veldig lite. Og så var vi ferdige med den, og så tenkte vi sånn, ok, vi vil jo lage en sesong 2. Og det var da vi begynte å ekspandere. Så hele sesong 1 var så smått liksom? Åh, kjempeliten sesong. Nettopp. Veldig liten sesong. Men hadde dere da NRK i ryggen, eller var det bare nei. Det dere gjorde selv? Nei, er du gæren? Dette var egentlig finansiert, og noe vi holdt gående selv. Mm. Og noe vi tre skrev oppå. Og det åpnet jo noen gang siden de involverte meg i det, og ga meg sjansen og muligheten. Så fikk jeg muligheten å sitte der med de to og høre hvordan de skrev, høre hvordan de kontaktet folk, hørte hvordan de hyret, være med på all castingprosess som motspiller og gi min egen tilbakemelding på hvordan de spilte, ikke til de, men alle vi kunne, jeg kunne være med på diskusjonen og forstå hvordan det funket. Ja. Og det var en sånn eye-opener for meg, for vanligvis så kommer jeg, spiller og drar hjem. Ja. Kontra nå kunne jeg liksom være med på forarbeid, arbeid underveis og etterarbeid. Og så begynte vi å gjøre sesong 2, da skrev vi det ut. Eller de hovedsakene, men jeg var jo med, så skrev de det ut til flere skuespillere, og da ble jeg også med som regissør ved siden av Ulrik. Ja. Så jeg fikk være med å gi regi og holde på. Hvordan var det? Ekstremt fett! Ja. Men det er jo fordi Ulrik har stålkontroll, og jeg kunne være med å gi innspill på ting, og komme med ideer, og komme med scenetforslag, og litt omskrivning. Holde på, og så etter hvert da, etter vi hadde gjort da sesong, etter vi liksom hadde fullført det vi hadde laget, så endte det da med at vi hadde jo solgt i Sverige, vi hadde solgt i Danmark og solgt i Norge. Og så var det veldig stas, og så var Snapchat interessert for å kjøpe det opp. Ja. Og så kjøpte Søren meg Snapchat opp semester, noe som var helt rått. Så hvis du går inn på Snapchat og søker på Discovery på semester, så finner du hele serien laget i det formatet som Snapchat har. Shit. Som er veldig, veldig kult. Første europeiske serien som ble solgt i Snapchat. Det var ekstremt kult. Veldig. Ja, så det var veldig fett. Men skal dere lage mer, holdt jeg på å si? Eller, vet du? Jeg vet ikke om vi kommer til å gjøre det. Jeg vet at det er mange som har lyst til å se. Ja. Hvis du søker på semester nå på Snapchat, ja. Det her er veldig kult. Se hvordan det her er laget nå. Skal se om jeg klarer det. Hvis du søker på semester, det var ikke den, det var en person. Søk på semester, og så trykker du for eksempel på den. Så får du de forskjellige. Så ser du, så er hele greia laget i det formatet som passer med med Snapchat. Som er liksom todelt med totalt skudd og close-up. Ja. Hele serien er laget sånn, og det var så sykt fett! Men visste dere dette før dere filmet, eller har de laget det? Nei, det var noe de klippte etterpå. Og laget inn, så det var jo en hel etterprosess det også, etter serien var laget og noe var solgt. Eller solgt de forskjellige kanalene som ville ha det, og så kom Snapchat på banen og var interessert og ville prøve det type formatet da, som er kortformat. Og så var det sånn, ok, trengte vi liksom 3 måneder på helt ny klippeperiode og bare klippe det ned til det formatet som passer til Snapchat, så få det til å funke igjen på et internasjonalt basis og ikke nødvendigvis bare Skandinavia. Ja. Veldig, veldig, veldig interessant. Veldig lurt av deg å involvere deg mer enn bare den ene jobben foran. Altså. Jeg er mega, mega glad for at jeg gjorde det, men jeg er også mega takknemlig for at de ga meg sjansen og turte på en person som ikke har noe utdanning og egentlig ikke noe grunn til å ha retten til å gjøre noe sånt. Ja. Det var basert på at de turte. Ja, det kommer jeg alltid til å være takknemlig for. Ja.
Ja, for det er noe med, jeg tror at, at det å ha flere bein å stå på er rimelig lurt. Uten tvil. Det er derfor jeg er så glad at jeg har prøvd liksom dans og skuespill og sånn ved siden. Nei, dans og sang ved siden, og jeg føler at det i hvert fall har vært borte i det. Ja. Kan være en fordel i det lange løpet, muligens. Ja. Ja. Håper jeg i hvert fall. Ja. Så gjør vi Ragnarok sammen. Det må bare for å... Jeg føler at det siste... Kan jeg ta med noe vann av det her? Du, altså, du kan ta en monster hvis du vil. Har du seriøst monster? Ja, men er det sukker i det? For jeg kan egentlig ikke... til deg. Jeg tror det er uten. Eller er det ikke uten? Jeg tror ikke den her er uten sukker. Oh, for Helle sa at gutta ville helst ha den svarte. Hvem var det som sa det? Datteren min. Gutta bruker det... Gutta vil ha den svarte? Gutta vil ha den svarte med sånn enten grønn eller blå skrift. Å, herlighet. Og jeg bare, ja, kanskje da må jeg kjøpe det til deg da. Altså, jeg beklager at jeg ikke ga den til deg en gang, men du hadde nei, noen nei, annen greier. Nei, du er litt, det er litt mye sukker inn. Men er det sukker inn? Det vil ja, vi ikke ha. Jo, er det sukker i min også? Jeg tror faktisk det er det. Altså, det pleier ja. Å stå sugar free. Det, ikke at det er noe farlig. Men jeg nei, har det er sånn, ikke farlig. Men, jeg spiser ikke og drikker ikke sukker nei. Utenom lørdag. Ja, nei, jeg har ikke en sånn pakt. Mamma og pappa gir meg 500 kroner, så jeg klarer ikke å bli godfri. Nei, du har ikke sånn. Nei, det høres sånn ut. Jeg gjør det for min, jeg gjør det for min egen del. Det er veldig gøy. Bare sånn fordi... Da får du nemlig en pose med lørdagsgodt. Jeg får en pose lørdagsgodt og en brus. Og så ser dere på skal vi danse. Og så spiser pizza. Men det gjør vi faktisk. Nei, jeg gjør det for min egen del. Bare for å få en rutine hvor jeg ikke spiser... Hvor jeg ikke tillater meg å spise veldig... usunt i uka. Ja. Så jeg spiser ikke noe annet enn sunt i uka. Nei. Og så koser jeg meg på lørdag. Men merker du, sånn som jeg ofte merker, for jeg spiser heller ikke så veldig mye sukker, at jeg har ikke fått den sukker-cravingen. Nei, den har gått over veldig. Jeg må ikke ha sjokolade, eller jeg må ikke ha greier lenger. Og det er jo selvfølgelig jævlig irriterende for andre mennesker, at man er så jo, flink. Men det ga seg for meg, den der ukesbaserte cravingen, den ga seg etter 2 måneder. Ja. Cirka en. Så når jeg begynte med dette her i februar-mars-ish, så var det mars-april, så i slutten av mai, så begynte jeg å kjenne at jeg ikke hadde lyst på godteri. Før det så hadde jeg lyst på det hver dag. Ja, ikke sant? Ja. Så, jeg husker nå, at jeg bare, hvis det var sjokolade i kjøleskapet, så var jeg sånn, det er sjokolade. Selv om jeg satt så på TV, sånn, hva er en sjokolade i kjøleskapet? Det er en sjokolade i kjøleskapet, det var det eneste jeg tenkte på. Det er farlig. Det er farlig, det greiene der, altså. Så har det tilgjengelig. Jeg kunne ikke, men det kan jeg nå, da. Men jeg har sånn, jeg endte med å gå berserk, sånn at, veldig i starten, sånn at hver lørdag for meg, var sånn, hvis jeg satt på liksom tirsdag da, og kjente at nå har jeg craving, nå vil jeg spise masse godt, så skrev jeg en liste på ting jeg hadde lyst til å spise, og det gjorde jeg hele uka, og på lørdagen så kjøpte jeg alt sammen på den lista, og så spiste jeg alt på den lørdagen til jeg ble kjempekvalm. Ja. Og da hadde jeg ikke lyst på godteri hele neste uke. Da kaster du opp, for du har egentlig bulimi. Nei, forsiktig da. Nå trår du på et minefelt her, så hva slags reaksjon min hadde vært nå? Hey. Tenk hvis det var sant. Oh, det kunne jo. Ja, det har vært kjipt. Nei, det har jeg ikke. Jeg har ikke bulimi. Nei, men, så ikke gjør det. Nei, ikke spis godteri og spy det på lørdagen. Nei. Det må du ikke gjøre. Jeg bare spiser hva jeg vil på lørdagen. Som tidens verste cheat day. Og annet enn det så spiser jeg ikke sukker og godis eller noe ordentlig feit mat i uka. Nei. Men det er bare fordi det funker for meg. Og energinivået mitt er mye mer stabilt, og jeg sover bedre på natta. Ja. Og jeg slipper den der ordentlig ettermiddagsknekken. Som regel kommer. Let's face, hvis du har hatt en dag, så våkner du, og så spiser du en god, svær og feit frokost, og så spiser du ikke noe for middag, og så spiser du en kjempestor kebab til middag. Da er neste timen helt ubrukelig, ikke sant? Ja. Den slipper man da. Ja. Jeg har energi ganske nivå, ganske jevnt hele dagen. Men er det liksom du spiser lite ofte, eller? Jeg spiser faktisk ganske mye ofte. Ja, nettopp. Du har men det er fordi jeg prøver å øke. Eller? Nei, men jeg prøver å øke. Og så er det jo, jeg har egentlig ikke så god forbrenning heller. Jeg bare, men du kan jo spise ganske mye. Alle kan spise mye, bare du spiser mye av de riktige tingene. Ja. Spiser du kyllingbryst og salat, så kan du spise grisemye, for det er jo ikke nesten noen kalorier i det, kontra det der en kebab da. Nei. Eller en cheeseburger på Mac'eren? Nei, det er sant. Var du tjukk når du var liten? Eller? Jeg var ikke tjukk. Det høres litt sånn ut. Jeg skal aldri bli sånn igjen. Jeg trener for å kompensere for barndommen min. Ja. Nei. Jeg var ikke tjukk. Ikke noe hevn i dette. Nei. Jeg var ikke tjukk. Det kan jeg aldri dra på meg. Jeg var lubben. Ja. Jeg var ikke tjukk. Nei. Men det er ikke derfor jeg... Ikke derfor jeg... Dette er viktig. Ikke tjukk. Jeg var ikke tjukk. Jeg var lubben. Ja, jeg hadde sånn lubben, kosefett. Var du lubben du også? Jeg var lubben, ja. Er det derfor du løper? Ja, jeg er livredd for å... Du løper vekk fra barndommen din, hvor du løper? Ja, men jeg går rundt og tror at jeg er mye tjukkere enn jeg er. Jeg er tjukk, jo. Det finnes en sånn... Du spyrer ikke opp maten din etterpå.
Nei, aldri, aldri, aldri. Tusen aldri, aldri, takk. Aldri, det må man aldri, aldri gjøre. Aldri vært i nærheten av noe av, av disse tingene, heldigvis. Heldigvis. Men jeg har jo vært det, altså, for jeg var... Jeg husker at jeg hadde et tidspunkt hvor jeg bare måtte bestemme meg for, har jeg lyst til å liksom være... Skal jeg være et menneske som egentlig bare har lyst til å være altså, hode og opp? Eller, altså, eller skal jeg... Hode opp? Ja, men altså, jeg følte det sånn da. Jeg var sikkert sånn 15 år eller noe. Skal jeg være et sånt menneske som har lyst til å skjule kroppen min? Fordi jeg ikke er fornøyd med den. Sånn at alt det bare er, liksom, man sminker ansikt og fikser hår, og det er det. Ja, det er det eneste man tør å forholde seg til. Eller skal jeg dra med meg hele greiene her nå? Skal jeg liksom gjøre noe med det da? Så jeg begynte å løpe. Jeg spilte masse håndball og sånn, så det var jo det som jeg var vant til å trene da. Ja. Da begynte jeg bare å løpe litt ekstra, og så spiste jeg litt mindre. Og så gikk jeg vel ned noen kilo, som gjorde at jeg fikk vekk den der barnegreia. Jeg kan si sånn at det er en vond... Det rareste med, og det vondeste med den sirkelen der, er at uansett hvilken vei du vil gå, om du vil gå opp i vekt eller ned i vekt, så vil du aldri komme til et punkt hvor du er fornøyd med hvilken oppgang du har. Nei. Hvis du prøver å gå ned i vekt, så har jeg erfart det, ikke fra min egen erfaring, men hva jeg har hørt fra andre, at skal man gå ned i vekt, så føler man aldri at man går ordentlig ned i vekt. Nei. Mens alle mennesker rundt ser det veldig tydelig at jo, ja. Jeg ser at du har gått ned 4 kilo. Ja. Det syns. Mens jeg, når jeg trener nå, så er det sånn, jeg har aldri vært så fiksert på kroppen min som når jeg har trent de siste 6 månedene. Nei. Ever. På liksom sånn, jeg føler ikke at jeg har noen resultater i det hele tatt etter 6 måneder. Nei. Men jeg har før- og etterbilder hvor man ser ganske tydelig forskjell. Ja. Så når jeg ser på bilder, så ser jeg at ok, jeg ser jo ganske tydelig forskjell. Men du ser det ikke på deg selv, for du ser deg selv i speilet hver dag uansett. Og man ser jo ikke endringer fra dag til dag til dag til dag. Nei, jeg har sett meg selv på sånn TV og bare tenkt, oi, hun er jo tynn. Mhm. For inni hodet mitt så går jeg rundt og tror at jeg er tjukk. Ja. Du skjønner? Så jeg det er veldig rart. Alltid tuller med at jeg er egentlig skapetjukk. Altså, jeg har bare ikke kommet ut av skapet. Det er bare ingen som vet at jeg egentlig er tjukk. Du er skapetjukk? Du er tjukk i hodet ditt? Jeg er egentlig tjukk. Okay. Det er bare ingen som vet det. Så jeg identifiserer meg jo med folk som er tjukke, da. Altså, det er min gjeng, egentlig. Altså. Slutt å tulle. Ja, men jeg henger jo. Du er så rål. Herregud av meg. Det er jo i folka mine. Jeez, that's my peeps. Ja. Herlighet. Altså, det blir jo samme som at jeg skal si, jeg identifiserer meg med alle bodybuilderne. Det er jo my peeps. 200 kilo skarer som er fjell. Jeg bare, som den da. Jeg bare, huden mitt er en bodybuilder. Ja, det er deilig og ignorant. Men det er dritskummelt å snakke om de tingene her. Altså, jeg synes det er supervanskelig med, altså, når man har barn og sånn. Jeg vil jo ikke at dette skal være tema i det hele tatt. Men det er jo tema for... Altså, vi har jo jobber hvor vi blir konfrontert med hvordan vi ser ut veldig. Det er ganske vanskelig. Jeg skulle nesten noen ganger ønske at jeg slapp å vite egentlig alt det jeg vet om hvordan jeg ser ut bakfra, og i de alle rare vinkler. Og det er ikke alltid så hyggelig. Nei, altså, merker jeg det sånn. For eksempel nå, da, nå er det jo for eksempel i Ragnarok nå, så er det mye lettkledde scener. Ikke sant? Ja. Ikke i Ragnarok sesong 2 nødvendigvis, men generelt i Ragnarok så er det jo lettkledde scener her og der. Ja. Og jeg kjenner jo på det at skal jeg være lettkledd i en scene, så vet jeg at det er en serie som er i alle land. Ja. Som er potensielt... Var det ikke 51 millioner serier eller noe? Er det jeg har hørt? Jeg har vilt, ingen anelse. Jeg bare vet at potensielt sett kunne vi hatt 580 millioner visninger, ikke sant? Ja. Og mye mer enn det også. Ja. Så, og det sier jo ikke at det er det man skal gå ut fra, at det kommer til å skje. Men jeg tenker sånn, man må jo tenke det da, at... Skal du vise deg naken, så er det muligheter for deg, ganske mange ser deg, ikke sant? Det er ganske tøft, ass. Så det er en grunn til at jeg trener så mye som jeg gjør, det er jo fordi hvis jeg noen gang skal måtte gjøre det, så vil jeg ikke stå der og tenke at nå er jeg litt, ikke sånn, jeg vil gjerne stå der og tenke sånn, dette gleder jeg meg til å kunne vise meg frem til 580 millioner. Det er det jeg har lyst til å tenke da, hvis det eventuelt kommer. Ja. Uten at det skal høres usunt ut. For dette er gøy for meg, jeg gjør det fordi jeg føler meg bra med det. Og nå angrer jeg på at jeg ikke gjorde noe med den hårsveisen jeg hadde den scenen. Nei, men slutt å ja, men seriøst, har du sett hvordan jeg ser ut i Ragnarok? Jeg ser jo så rar ut. Du ser jo kjempeblad ut. Jeg ser så rar ut. Altså. Du og Emma ser ut som mor og datter. Herlighet, det er jo genialt. Ja, men jeg fikk jo da en sånn sveis sist som var sånn høyt hår som var sånn. Ja. Og jeg så meg, jeg gikk på do og så jeg meg i speilet, og så tenkte jeg, oi, er det sant? Ja. Jeg virkelig ser sånn ut, ja. Ja, ja, men det er vel karakteren min, er vel sånn da. Hun er frisør, og men... hun ser da... Også, og i tillegg så skulle vi jo grine noe inn i helvete også. Ja. Og da, ok, jeg har denne svissen, og så har jeg dette røde trynet. Men tenkte jeg, dette blir jeg ikke stolt av. Men der må jeg gi deg kredd. Jeg må virkelig gi deg kredd nå. Ja. Det må gis der det fortjenes. Jeg har alltid syntes du har vært veldig flink, of course. Men
der i den scenen der, det var en maktdemonstrasjon fra din side. Mener du det? Hvor jeg synes det var helt rått. Både av liksom, nå skal jeg ikke nevne så mye scenen ettersom at man skal prøve å holde spoiler free, men, ja. men du i den scenen, for det første, så har jeg opplevd det før at man, hvis man skal ha en gråtescene, så gråter man gjerne på sitt take. Og det er det man gjør. Ja. Men du gråt i alle vinkler, om du så ikke var involvert i synsvinger til kamera i det hele tatt. Ja. Noe som for meg var helt surrealistisk, både i form av at hvordan, for det første, har du så mye tårer i hodet ditt? Herregud, du må ha lagret det opp lenge, ass. Ja. Nummer to, fordi det er så, du er så, altså, du har så mye innlevelse i det. Og så, det var en veldig sånn beundringsverdig ting fra din side, som jeg tenkte bare at hvis jeg skal streve for å bli flink, så må jeg bruke det som inspirasjon til meg. Det er hyggelig. Sånn fremtiden, hvis jeg har sett. Det er hyggelig at du... Veldig kult å se, altså. Skal jeg fortelle deg hva jeg gjør? Nei, ja, vær snill. Du har en nål som stikker deg i låret repeatedly, sant? Ja, det er det. Nei, altså, for dette her er et tema blant studentene mine nå. De synes det er dritvanskelig. Det er jo dritvanskelig. Det er grisvanskelig. Men det, altså, basically det jeg står der og holder på med, det er at jeg driver og lever meg inn i... Altså, nei, jeg kan jo ikke fortelle hva som har skjedd, vet du. Men for det, jeg, helt konkret så lever jeg meg inn i det som har skjedd dagen før for karakteren min. Ja, okay. Jeg sitter faktisk og det er ikke noe, jeg tenker ikke på noen private ting i det hele tatt. Jeg går faktisk inn i og ser for meg det øyeblikket som var helt jævlig i går, og sånn og sånn. Og så for å fortsette å grine, så finner jeg nye ting. Jeg må lage nye historier. Ja, også, og den middagen, ikke sant? Og det var jo det visste jeg ikke. Og så bruker jeg den. Så blir det verre det. Og så lager jeg, og så må jeg konsentrere meg så jævlig at jeg faktisk tror på det selv. Altså, det er egentlig ikke noe quick fix. Nei. Det er faktisk, du må bare rett og slett tro helt på at dette har skjedd med meg, liksom. Ja. Og jeg kan faktisk ikke si hva det er, da. Nei, så vi må holde oss unna det. Jeg men, vet du skjønner hva jeg mener. Men det krever jo litt sånn... Og jeg er såpass syk i huet at jeg får meg selv til å tro på det, da. Det er ikke syk i huet, det er jo genius. Ja, men jeg går jo inn i en verden som ikke finnes. Altså. Ja, men det er jo det man på en måte skal, da. Jeg tenker, man har så, det er så veldig mange som har... Det er det, noe av det mest interessante som skuespiller, synes jeg. At man alltid møter noen som har andre teknikker enn det man har selv. Eller kan... Man har aldri helt utlært som skuespiller. Nei. Helt enig. Spesielt ikke jeg da, som er så ny. Herregud. Ja, men ikke sånn, jeg, sånn, ingen sant? Selv om de beste og de lengste føler alltid de kan lære noe nytt av noen. Og det er noen som bruker flere dager på å forberede seg til en gråtescene. Helt fair enough. Noen klarer å bare trigge det. Bare liksom, fordi de vet at hvis de gjør sånn, så vet de at det kommer gråder. Det kan de. Og det går an. Jeg har kjent det et par ganger selv, hvor jeg har kjent at nå kan jeg gjøre det, og så kjenner jeg at jeg begynner å få tårer. Ikke som det renner, men jeg får tårer. Ja. Så man, det går an. Ja. Noen lever seg inn sånn som du gjør. Du da, lever deg inn i den situasjonen i serien. Jeg må tenke på noe personlig. Ja, men det har jeg også gjort, altså. Det er det som trigger meg. For da kjenner jeg at hvis jeg sitter og hører på en låt som jeg synes er fin på telefon, bare sånn lavt, så jeg ikke hører noe utsidestøy, så sitter jeg og tenker på den situasjonen i 3-4 minutter. Så kjenner jeg plutselig en sånn kiling bak her. Og da vet jeg at jeg er på. Da vet jeg at jeg kan gjøre sånn. Og så vet jeg at det kommer. Det er måten jeg har kommet frem til det på, selv, men det krever jo, jeg klarer å gjøre det 3-4 ganger. Og så er jeg tom. Ja, for det å gjøre det på nytt og på nytt og på nytt er faktisk ganske... Det er ganske vanskelig. Ja, derfor du var så overrasket fra deg. Og så, og det må jeg også si. Fy til rakkeren, når jeg skal gråte, så har jeg det sånn at jeg må gjerne sitte der og være litt i det og prøve å holde meg i det. Hvis det er mellom 5 minutter omrigg, så må jeg sitte liksom sånn, jeg kan ikke bli pratet det akkurat nå, jeg må prøve å holde det, eller så må jeg begynne helt på nytt igjen. Og det er seit. Ja. Men du sto der og grein, og når du var ferdig så sa du sånn, å herregud, det er tungt det her, altså. Ja, ja. Ok, en gang til. Ja. Så er det tilbake. Hvordan klarer du å bryte ut av det, og så tilbake igjen? Ja, men vet du hva, det har jeg brukt mange år på å få til. Ja, hvordan går det an? Jeg fikk ikke til det før i det hele tatt. Det er drøyt. Ja, for jeg har veldig ofte drevet og når jeg skulle gjøre noen filmer og greier, så er liksom, hvis jeg skal ha grinescener den dagen, så har jeg begynt gjerne 5 om morgenen, liksom. Okay. Altså, jeg står i dusjen og griner og varmer meg opp emosjonelt. Da. For da har jeg liksom alltid følt at nå er jeg liksom åpen. Altså, det, akkurat som du føler at du har et sånt åpent sår. Ja. For det måtte jeg gjøre før. Og jeg har også måttet bruke personlige, altså datteren min er borte. Ja. Altså, fordi du må finne det som trigger deg. Da. Men jeg har alltid jobbet mot å liksom faktisk oppleve det i situasjonen. Det er akkurat som når jeg har gjort det så jævlig mange ganger. Fordi jeg har fått drit mange sånne emosjonelle roller. Ja, okay. At nå kan jeg liksom switche dritfort, liksom. Gjør du det selv? Og det jeg også gjør, er at jeg, før jeg skal inn i en sånn scene, jeg tenker ikke at jeg skal begynne å grine.
Det er ingen som, det står ikke i manus at jeg griner. Eller jo, det gjorde det kanskje, men jeg driter. Jeg driter at det står i manus at jeg griner. Ja, okay. Fordi altså, jeg tenker bare, jeg må bare spille den situasjonen troverdig. Jeg må leve meg inn i de greiene omstendighetene som her nå. Og det fikk meg til å begynne å grine, for det jo så jævlig heavy, det greiene vi spiller der. Men jeg tenker ikke at jeg skal få det til. Og det veldig deilig. Jeg tenker liksom, ja, hvis jeg ikke griner, så det helt fint det. Bare da jeg i sjokk da, eller så, da er jeg et annet sted. Eller, det der, ja, det må være ikke, deilig å kunne tenke. Ja, ikke ta på seg den der forventningen om et resultat da. Så jeg tenker at det er min frihet som skuespiller å tolke denne situasjonen, og så får vi se hva som skjer. Mm. Og jeg gråter jo i sånne situasjoner, så ville jeg ha grått da. Ja. Så det resulterer ofte i at jeg gråter, men det, hvis noen forteller, nå skal du begynne å grine, så får jeg helt sånn... Jo, men det er jo svinehevig da. Man blir så stresset av det. Var det vi fikk på audition, husker jeg, til Ragnarok? Så fikk vi en sånn helt på tampen gråtescene. Det er tungt, ass. Du aner ikke hvilken rolle du har, så skal du leve deg inn i ingenting, liksom. Mm. Det er så dårlig. Det er akkurat som vi er maskiner, vi er jo ikke maskiner. Det er grisende. Men det altså, de var ute etter å se der, hvor fort man kunne adapte til å ikke være forberedt av gråtescene, til å få det til å se sånn ut. Oh, ja. Så det var ikke at du måtte stå sånn, ja, få tårer, det var du ikke interessert i. De ville bare se oss, liksom. Og det er liksom, jeg vet ikke, det var bare en test de hadde med underveis. Jeg klarte ikke å få tårer, jeg klarte å bli sånn rødpresset, ja, men jeg var ikke i nærheten av å få tårer ut av trynet. Men det er en kunst det også. Men, sånn skal sies, mange av de aller fremste skuespillerne i verden nå, klarer ikke å gråte på kommando. Nei. Mange av de som ikke klarer det. Og det er ikke det som definerer om man er en god skuespiller eller skuespiller inne. Nei. Er ikke det helt tatt, altså? Nei. Det er mange som ikke klarer det. Det er mange jeg bare tenker meg om, så bare, jeg har aldri sett han gråte, egentlig. Jeg har aldri sett hun... Som bruker sånn... Ja, og det var det som... Ikke ekstra tårebare, men så er det jo uttrykket ditt som er det viktige. Det er ikke det tåreproduksjonen som definerer om prestasjonen er bra, tenker jeg. Ja, men du må være troverdig, liksom. Ja. Du må være den troverdige. Hvis du klarer å gjøre det og gjenskape en tristhet og en emosjonell stadie hvor du virkelig ser som du er knust, samme om det spruter tårer ut av øynene, for det her kommer til å vise nok, tror jeg, enn det der... Sier alle de som ikke får til å begynne å grine. Ja, det er jo veldig typisk. Og jeg har to gråtescener i mitt liv. Ja. Eller, jeg har fire i serier. Og jeg sliter skikkelig og må forberede meg masse, og jeg er ikke en som klarer det hver gang i det hele tatt. Jeg går og gikk med musikk på øret, altså jeg måtte virkelig, for jeg gråt aldri. Altså jeg var en sånn som ikke gråt når jeg var liten, liksom. Jeg måtte virkelig. Og jeg grein masse, ja. Jeg var ikke noe sånn... Nei, jeg måtte virkelig jobbe for å liksom Men hvis du hadde gjort det film i utlandet, så hadde du fått sånn altså de bruker sånn blow me, kalt det, sier de. Heter det blow me? Ja, de, altså, da kommer sminkøren med sånn etter mito også? Sugerør, altså det kan hende. Det må ha blitt endret. Det pleier ikke å være så skummelt med de som har sminke. Altså du pleier ikke å tenke at de driver med mito så veldig. Nei. Men de kalte det når jeg var i Kanada. Blå med hjertet, ja, okay. I Kanada? Vi var i Kanada, ja. Okay, men det de har er sånne sugerør med noen mintaktige greier som de blåser på øyet til skuespilleren, sånn at man begynner å grine. Okay. Det har vi vel ikke her, tror jeg. Men, det er jo... Nei, vi har sånne ting du kan ligge på. Jeg hadde det på den ene, den første gråtscenen jeg skulle ha. Nå sier jeg ikke at det er en serien her, for det kan jeg ikke si om jeg har like, men det kan være en serien her, det kan være en serie. Da, første gang jeg skal det, så var jeg dritnervøs for det. Og da fikk jeg sånn, litt sånn greie på innersiden her. Sånn tigerbalsam eller noe? Ja, typ. Nei, det var ikke tigerbalsam, det tror jeg hadde gjort dritvondt. Ja, det tror jeg. Jeg prøvde det en gang, og da gråte jeg 4 timer. Ja, et eller annet sånt, men jeg begynte ikke å gråte av det. Nei. Jeg bare kjente at øynene mine begynte liksom å bli litt sånn såre. Ja. Så jeg ble litt skuffet, for jeg tenkte at hvis jeg kan ta det her på, det begynner å hylgråte, så klarer jeg å fake gråte. Ja. Men det hjalp ikke på noe annet enn at det bare gjorde øynene litt såre. Men det på den andre siden da fikk meg et steg nærmere i hvert fall til å få tårer ut av det. For da var det siste jeg kunne gjøre, var bare å spille den, gjør det i uttrykkene jeg vet jeg må når jeg gråter. Og så klarte jeg til slutt å få det å komme. Men etter jeg hadde gjort den scenen 2-3 ganger, så hadde vi en 10 minutter sommerrygg. Og da hadde den gått over den effekten på øya. Og så sa han sånn, skal du ha litt mer? Og så sa jeg sånn, nei, nå tror jeg jeg klarer det. Og da klarte jeg det. Ja. Så det var bare å komme seg til det stadiet og over den der nervositeten. Ja, det er det. Det er det. Det som er greia med når du har noen på sminke som sier vi kan hjelpe deg hvis du... Det er deilig å vite at du har ikke alt hjelp på deg. Det finnes hjelp, ja. Ok, da blir jeg ikke så stresset, og da er det mye lettere å få det til. Det er liksom noe med å prestere. Det er, altså den ene, det var en scene jeg skulle stå i en klem, og så skulle jeg egentlig være helt happy hele veien gjennom hele scenen. Jeg skulle være helt like glad, det var ikke noe vondt eller noe som helst. Så skulle jeg gi en klem,
Og så skulle det renne en tåre ned på det øyet våre, mens jeg liksom satt der og holdt maska. Ja. Det var helt umulig for meg å klare å sitte en seriøst 30 sekunders samtale, hvor vi har lett i så koselig og hyggelig, og så gi en klem, og så bare... Nei, men det går ikke det. Så får jeg en tåre til... Men fikk du regi på at du skulle... Ja, det skulle sånn... være det, og da, men da gjorde det sånn at da delte vi det opp, så da gjorde vi først... Men da, da gjorde vi hele samtalen først, og så hadde vi tatt 3-4 takes hele samtalen igjen med den greia på slutten, hvor det ikke gikk. Mm. Og så sa de høyt litt sånn, ok, men da går vi på close-up bare på den tåregreia. Ja, men da... Så var det klem, jo, men klem, men nok en gang da satt jeg sånn, å, vær så god. Ja, men da... Og da var det like dritt for meg, for jeg var fortsatt ikke, ikke i det. Og så, bare, og så sa jeg bare etter sånn 2-3 takes, så jeg bare sånn, det er jeg beklager, men jeg klarer ikke å få generert ut, å få en tåre nå, jeg klarer ikke. Nei, for du vet at alle sitter bare og ser på hvor det tåret, hvor det tåret. Ja, alle står og venter bare på den ene tåret. Nei, det går ikke. Så kom de med en sånn tjukk greie, og så bare dryppet de på, og så sa de se opp, og så sa de nå ser du, så ser du ned. Så jeg ned, og så blunket jeg bare, og så kom den tårene ned. Det funket helt fint. Ja, hvorfor ikke bruke det da? Altså, whatever works. Jeg klarer ikke å få en tåre til å ting ut sånn. Jeg er så stygg når jeg gråter. Nei, det var du ikke. Det var hjerteskjærende å se deg gråte for å være helt ærlig. Altså, ja, det var grusomt vondt å se på. Jeg har alltid drømt om å være sånn vakker gråter, hvor jeg bare er sånn rolig i ansiktet, og så bare renner det tårer. Jeg drømte om å gråte som Leonardo DiCaprio. Og hvordan gråter han? Jeg klarer ikke å skrive det engang. Han ser noe kjekkast ut. Ja, han ser noe kjekkast ut når han gråter. Han er så jævlig bra. Han er jo, ja. Nå så jeg den der i rommet hjulet på slutten der, hvor han bare hyler og skriker med pistol og sånn. De hovne øyene hans, altså, som fortsatt kjekkast ut. Jeg bare ser det som en liten mullvarp. Men, ja, ja. Er du fin når du gråter? Eller om jeg er fin når jeg gråter? Eller ser du bare... Nei. Jeg har aldri sett meg gråte på... Selv om jeg har gjort en del gråtscener, så har det aldri blitt de som har blitt brukt. Nei. Det kan jo være et tegn på at jeg ikke er så god på å gråte, men det kan bli spennende å se hvordan jeg ser ut når jeg har hatt gråtscener, for det har jeg aldri hatt før, som har blitt brukt. Så jeg gleder meg til å se... Eventuelt det, hvis det er med Ragnarok. Jeg sier ikke at jeg har en sånn scene i Ragnarok. Jeg bare sier at hvis vi har en sånn. Nei, jeg kan ikke si om jeg har det eller ikke. Men hvis jeg har det, så gleder jeg meg til å se. Hvis ikke, så får jeg håpe jeg får det i fremtiden en gang. Ja, ja, for Ragnarok er jo noe... Har du vært i Danmark, eller skal du til Danmark? Jeg har vært i Danmark. Jeg drar tilbake til Danmark på søndag. Ja, fordi det er da... Det har kommet halvveis. Vi har kommet i halvveis. I Danmark, blokk. Ja, blokk. Nå prøver ikke å si noe. Blokk 1? Ja, det er sånn det er. Ja, det er sånn det er. Ja, vi er vel... Nærmer oss vel ferdig med blokk 1 nå. Ja. Du er siste uka på blokk 1. Og det er vel, er det typ 4 episoder? Ja, nettopp. Hvor lenge skal du være der neste? Det vet du kanskje ikke. Dette er vanskelig det å snakke om, for vi kan ikke snakke så mye om det. Vi kan snakke om at vi drar tilbake, vi kan ikke snakke om hvor mange episoder vi har. Nei, det kan vi ikke. Eller hvor lange de er. Eller altså, hva som skjer og hvem som er med. Nei, eller hvem som er ikke hvem som helst. Det kan vi ikke. Men hvordan er det å være på Odda forresten? Odda er veldig deilig. Ja. Og det er veldig fint. Både fordi da får du trent. Neida. Ja, for trent der. Det er jo treningsstudio rett bak hotellet. Ja. Det er jo veldig fint. Ja. Og Odda punktet meg over deg. Jeg liker å være der, fordi når man bor på hotellet, så er det, liksom, eller bor på hotellet, så er det ut av hotellet. Frokost på hotellet, ut av hotellet, gå 2 minutter, så er jeg på sminke. Sminkekostyme, 2 minutter i bil, tilsett, tilbake. Ja. Og det er sånn det funker med treningsstudio, 2 minutter bak hotellet. Så jeg lever i en sånn... Bitte liten... Pluss at når man kommer hjem derfra, så er det ikke karantene. Og i Odda så er det ingen case med korona. Nei, så vi tester hver dag, vi tester så hele tiden og sjekker sånn, men det er trygt der, og avslappet er fint. Ja. Så det er veldig deilig, kontra da, en dag til København, så har man 10 dager karantene. Ja. Jeg var akkurat ferdig med karantena min nå, skal jeg tilbake nå i overmorgen, 10 dager til karantene. Ja, for da, og da har du bare, altså der, ja, du er der ikke så lenge. Drar hjem på søndag ettermiddag, drar hjem på tirsdag. 10 dager i karantene. Er det Netflix? Du gamer du selvfølgelig. Eller jeg gamer. Du videospill. Du vet at jeg spiller videospill. Jeg spiller videospill og ser på serier. Men hvor, altså, hva skal du i dag? Utenomt, i dag? Ja, så skal du hjem til mor og far. Vil du vite hva jeg skal i dag? Skal du hjem til mamma og pappa og se på Skal vi danse? Jeg skal ikke hjem til mamma og pappa. Nytt på nytt i dag, kanskje. Jeg skal da spise taco, og så... Ja. Er det taco fredag? Det er taco fredag. Så hyggelig. Er det samme foreldrene dine? Og broren din nå, eller? Ikke broren min, broren min er Trondheim. Han er yngre enn deg, sant? Ja, to år yngre med meg. Theodor, helt riktig. Ja, ja. Jeg har jo gjort research. Ja, bra. Theodor, 2 år yngre med meg. Er det bestevenner omtrent? Best bros. Ja. Herlighet, perfekt. Ja. Ja, beste menneske jeg vet om ever. Men jo, 2 år yngre meg. Mye høyere meg. Mørker stemme meg. Jeg har tics da, ikke han. Så jeg trakk det korteste strå på mye. Men jeg har tics. Har du ikke sett det i løpet av det podcast-innspillingen her nå? Hva er det jeg driver med? Vet du at jeg skal gå gjennom tiksa mine når du er inne? Ja. Mye rart. Jeg har gjort det siden jeg var liten. Bare du... Jeg har som regel 2 eller 3 tiksa i gangen. Ok.
Det har jeg hatt siden jeg var liten. Nå begynner jeg ikke meg til ansiktet. Ja, nei, nei, jeg, det er alt herifra opp. Okay. Det er bare ansiktet, ikke noe her. Nei. Jeg har ikke Tourette-syndrom. Sånn, nei, hey, det er ikke, nei, sånn. Det er ikke, det er bare ansiktet. Du har ikke satt noen fitte eller kuk eller noen ting heller. Nei, men jeg har ikke Tourette-syndrom. Men jeg ble også samtidig dager overrasket hvor mye verbal, hvor mye man får lov til å si på den podcasten her. For du sensurerer deg, så er det ikke noe i det hele tatt. Nei, jeg ble overrasket. Nei, jeg gidder ikke mer her. Nei. Fuck it. Who cares? Ja, ja, who cares? Anyway, jo. Ja. Nei, akkurat nå, jeg klarer jo å få meg til å stoppe med tics. Det er forskjell på Tourette-syndrom og tics. Okay, okay. Jeg har ikke noe problem med å ikke gjøre det. Det, nei, koster meg litt energi og litt konsentrasjon. Men jeg har ikke noe problem med å se på deg og ikke tikse. Nei, nei, nettopp. Når jeg slapper av, så kan jeg tikse. Hvis jeg er stressa, så tikser jeg som en gærning. Ok. Oi. Gjør du noe med øynene? Eller gjør kan du gjøre sånn? Gjør du sånn? Mm-hmm. Okay. Eller jeg kan gjøre sånn. Ja. Er det kjeven som skal løsne? Ja, klikke. Ja, bak. Nettopp. Skal jeg gjøre sånn? Oh, au. Det er sånn. Bak, ja, i nakkehurveren. Nettopp. Men jeg hadde mye verre når jeg var yngre. Det var det morsomste i verden. Fordi før hadde jeg sånn lydtiks, og det er det verste som finnes. Før gjorde jeg sånn. Det var irriterende, tro meg. For alle, tenker jeg. Ja, i, ja, hvert fall for mor og far da. Ja, nettopp. Det er sånn, Herman, nå bråker du! Jeg bare, ja, tikser. Så nå har jeg funnet meg tre tiks, som er veldig enkle å unngå. Nå må jeg aldri prøve å slutte med de. Har du, aldri, altså, du har lagd dem med vilje? Nei, du har funnet tre tiks? Ja, halvveis. Jeg har fått tatt vare på de. Ok. Ja, de, hatt tre tiks, en de av de var lov, brukbare liksom? Å ta vare på. Slutta med to, fått to nye til. Okay. Tatt vare på en av de, nå sitter jeg med tre stykker jeg har kontroll på. Okay. Så hvis jeg slutter med en av de, så får jeg til. Nettopp. Så det kan være hva som helst, og det så tør jeg ikke. Så du har de tre, og da, og, men du klarer å styre det? Men det morsomste er at hver gang jeg hører vær så god, så tikser jeg ikke. Nei. Jeg kan tikse som en dust frem til jeg hører vær så god, og så har jeg null tiksing til jeg hører takk. Det er jævlig rart. Så kan jeg gå og tikse igjen. Ja, det er veldig rart at det er sånn. Det er fordi jeg er bevisst på hva jeg gjør. Ja. Ikke sant? Ja. Når jeg er meg selv, så slapper jeg og kan tikse, men så fort jeg hører vær så god, så er jeg observant på alt jeg gjør. På alle impulser, alt jeg ser, alt skal være realistisk. Jeg skal, ja, behandle ting sånn som jeg gjør vanligvis. Og da er det så mye input at alt det her ikke trengs å konsentrere seg. Nei. Interesting. Bortsett fra i Stikk da, den serien jeg gjorde når jeg var 13. For der likte de tiksa mine, og brukte det i karakteren. Ja, nettopp. Så jeg tikser jo gjennom hele Stikk. Ja. Og jeg må se mer av den da. Jeg får lyst til å se på dette. Grisegøy. Kjempemorsomt. Ja, for jeg så at du hadde en litt sånn streng pappa i en scene. Mm. Ja, spilte jeg selv også. Ja, Erland som jeg gikk på, i klasse med på teaterskolen faktisk. Veldig kul, ja. Erland Bakker. Han voiser faren til Kim Possible. Nettopp. Det ble jeg starstruckt av på innspilling, for å si det sånn. Det var det. Fjerde dag på innspilling, så sto jeg der, og han bare, ja, er du klar? Han bare, ja, var det ikke impossible? Han bare, ja da. Sånn, ja, ok, fett. Du er nerd, det er jeg. Så det er veldig gøy. Etablert. Å, shit. Jo, bare for å avslutte. Du skal nå hjem og spises fredagstaco med mor og far. Nå skal jeg hjem og spise fredagstaco med mor og far. Mm. Og så skal jeg logge på PlayStation. Ja. Og møte gutta, ja. Og så skal vi game. Og da holder dere på hele natten. Jeg regner med at jeg har satt av, skal jeg se, jeg har satt av tid fra, ja, egentlig rundt sånn 9. Ja. Fra 9 til 1 har vi planlet at vi skal game. Ja. Og så fra 1 så skal vi se på, faktisk se de nye episoden av Førstegangstjenesten. Nettopp, ja. Over nett da. Ja. Streamer det. Men da ser dere sammen typ da? Eller? Ja, vi trykker play samtidig. Nettet. Sitter vi med headsetet på og prater samtidig. Det er veldig ordentlig. Det er sånn vi har gjort mye hver fredag. Ja. Se på serier sammen over nett da. Ja. Sitter og prater med hverandre og kommenterer det. Ja. Men, det er planen. Hva med deg? Ja? Jeg skal jeg må hjem til barnet mitt da. Og vi, sant det, hun har ikke fått fredagstakoen i dag. Hun har ikke fått noen fredag, så jeg må jo komme hjem. Vi pleier å ha fredagssushi. Fredagssushi? Ja. Det er sofistikert. Vi er sånne mennesker. Det er sofistikert. Ja, vi har alltid hatt fredagssushi. Men er det skampi-sushi, eller er det laksesushi? Altså hun er mest glad i laks da. Så det er laksesushi, det er ganske voksen. Så jeg er god på ponsusaus. Jeg lager en veldig god ponsusaus. Hva er ponsusaus? Det er du lei deg for at du ikke vet. For det er altså... Ok, skal jeg forklare deg hva det er? Det er så snill. Det er soja, den grønne sojaen, og så er det hvitvinseddik. Hva er den grønne sojaen forresten? Den er mindre salt enn den rød, kikkomannen. Ja, okay, den grønne er litt mindre salt. Og så er det ingefær, hvitløk, chili, koriander, honning. Og det er vel det. Du lager den du? Ja.
Og det er en søtere type soya da. Det er dritgodt. Den er basically til sashimi egentlig. Ok, ja. Kan du se dem oppskrift på deg? Ja, og det er dritgodt å lage liksom? Og så er det supergodt. Og i stedet for bare den salte soya, den er liksom kjedelig, synes jeg. Ja. Så vi kjører, og det er derfor jeg fikk datteren min til å like lakse, altså sashimi, altså fordi hun fikk den sausen, tror jeg. Så bare, okay. Den er god liksom. Så det pleier vi å ha da. Og så spiser jeg de bitene hun ikke vil ha. Ok. Og så får hun der nesten sånn, vær så god, her får du så den siste. Så nydelig. Der får du det du helst vil ha. Skal du se på Skal vi danse da, siden du har mast om det hele kveld? Nei, jeg har jo vært med i Skal vi danse. Jeg vet. Men jeg har ikke fulgt helt med, altså. Nei, ok. Nei, men det er fair nå. Jeg er veldig glad i HBO og Netflix og serier og sånt. Ja, men det er jeg jo. Ja. Datteren din, ser du på noen serier med hun? Hun er nerde. Nei, hun er på Star Trek. Hun skal se alt av Star Trek. Star Trek? Yes. Why? Fordi hun har hun har embraced alt av Star Trek. Jeg mente ikke noe å si at Star Trek dårlig. Nei. Det det ikke absolutt, men jeg ville ikke tenkt meg at en 14 år gammel jente hadde begynt å se på Star Trek. Det catcher jeg ikke nå i første omgang. Hun har begynt på starten. For det som ble lagt på 1960-tallet ish liksom. Hun har begynt helt på, og hun skal se alt. Da må hun ha sett den nyeste filmen da, og likte den veldig godt. Altså jeg vet ikke helt hvordan dette her begynte, men hun nerder veldig på ting når hun først har bestemt seg for noe, så er det dette. Men da vil jeg regne at hun kanskje så den nyeste, den som er laget nå i 2019, som er dødsfet, og så falt for et par av karakterene, og bare må se hvor det kommer fra. Ja, jeg har sett noen av de filmene, så i hvert fall en av dem, jeg husker jo ikke hvilken jeg da, jeg er ikke så veldig sånn sci-fi. Nei. Men hun driver da og ser seg gjennom alt av Star Trek nå. Så vi ser liksom på noen greier sammen, og så vil hun egentlig helst liksom. Okay. Kan jeg la være å sitte og se på TV sammen med deg nå? For jeg har sett. Lyst til å se på dette. Ja, ok. Ja, men så koselig da. Nå skal du få lov til å dra hjem og spise sushi. Ja, du skal du også få lov til å dra hjem og spise taco. Tusen takk. Men du, tusen takk for at jeg får lov til å bli med. Veldig, veldig hyggelig å skravle med deg. Jeg visste at det kom til å bli mye skravling, for vi har jo hengt på set. Vi har pratet med på set. Du er jo som en mor på set. Ja, det er veldig bra. Det synes jeg er veldig hyggelig å være. Altså, det er veldig hyggelig å få lov til å prøve. Jeg har alltid lyst til å prøve podcast, og jeg er veldig stolt og glad for at jeg får lov til å bli med din. Ja, men så bra. Tusen takk for at du kom.